Stortingets møte er lovlig satt. Det foreligger 5 permisjonssøknader. Fra Arbeiderpartiets stortingsgruppe om permisjon for representanten Tellef Inge Mørland i tiden fra og med 17. til og med 20. oktober for å delta på reise i regi av NATOs parlamentariske forsamling Helsinki. For Arbeiderpartiets stortingsgruppe om permisjon for representanten Sverre Myrli i tiden fra og med 17. til og med 20. oktober for å delta på reise i regi av NATOs parlamentariske forsamling til Sør-Korea. Fra representanten Per Olav Lundteigen, Trine Lise Sundnes og Heidi Nordby Lunde om permisjon tiden fra og med 18. til og med 20. oktober, alle for å delta på møter i den felles EØS-parlamentarikerkomiteen i Strasbourg. Disse søknadene foreslås behandlet straks innvilget, det anses vedtatt. Følgende vararepresentanter foreslås innkalt for å møte i permisjonstiden. For Aust-Agder, Abel Cecilie Knibe Kroglund. For Akershus, Tobias Hangård Linge. For Buskerud, Sigrid Simensen Ilsøy. For Oslo, Jon Reidar Øyan og Eirik La Solberg. Det anses også vedtatt. Representanten Carl I. Hagen vil fremsette et representantforslag. Hagen, vær så god. Herre president, på vegne av representantene Frank Edvard Sve, Morten Stordalen, Bård Hoksrud, Tor André Jonsen og meg selv, vil jeg fremme et forslag om å be regjeringen sørge for snarest mulig å etablere en midlertidig bro ved 13. Og herre president, jeg vil anmode om at forslaget behandles etter paragraf 39, bokstav D i forretningsorden. Hvis det blir nedstemt, subsidiært paragraf 39, bokstav C. Det betyr enten å behandles i dagens møte, eller legges ut i en dag og føres opp på kartet til tirsdag. Takk. Representanten Abid Raja vil fremsette et representantforslag. Raja, vær så god. Takk, president. Jeg tenkte å fremme forslag uten noen sånne unntaksparagrafer i forretningsorden, som 39C og sånn. Men det er allikevel et godt forslag. Så på vegne av, jeg har store gleden da, på vegne av Ingvild Torsvik, Grunde Almeland og meg selv, om å fremsette et representantforslag om satsning på forebygging de første 1001 dagene av barns liv, fra svangerskapet til barnet fyller 2 år. Takk. Forslagene blir behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 7, og presidenten gjør oppmerksom på at sak 1 på dagens kart ikke har ligget ute i den reglementsmessige tid, det vil si 48 timer, jamfør forretningsorden paragraf 46. Presidenten vil likevel foreslå at saken tas under behandling. Ingen innvendinger er kommet mot dette, og det anses vedtatt. Videre presidenten opplyser om at det blir votering i sak 1, nå innledningsvis, samt sak 5, referat, og presidenten ber derfor representantene om å bli sittende til referatet ferdig behandlet. Sak 1 er da innstilling fra Stortingets presidentskap om fordeling til komiteen av rammeområdet med budsjettkapitler og utkast til romertalsvedtak og vedrørende forslaget til statsbudsjettet for 2023, innstilling 1S 2022-2023. Ingen har bedt om ordet, dermed er debatten i sak 1 avsluttet. Før Stortinget går da til votering, på grunn av at det har kommet en anmodning om hastebehandling, så har presidentskapet behov for et veldig kort møte. Så alle blir sittende. Det blir et veldig raskt møte, så kommer vi tilbake.
Da er vi klar til å gå til votering i sak 1 først. Innstillingen refereres. Innstilling fra Stortingets presidentskap om fordeling til komiteen av rammeområder med budsjettkapitler og utkast til romertalsvedtak vedrørende forslag til statsbudsjettet for 2023. Stor bokstav A, B, C og D er opptatt. De som stemmer imot bør reise seg. Ja, enstemmig vedtatt. Da er det sak 5, referat. Referatet er tilgjengelig papir og på saleappen. Presidenten refererer bare til sakens nummer og forslag til vedtak. 24. Foreslås sendt kommunal- og forvaltningskomiteen. 25. Der skal vi da gå til votering. Vil representanten Hagen ha ordet først? Vær så god. Hagen, vær så god. Herre president, da vil jeg først fremme forslag om at saken behandles etter paragraf 39 bokstav D, subsidiært hvis det blir nedstemt, bokstav C. Og herre president, vi har jo fra tid til annen grupper som fremmer forslag som de ønsker å behandle veldig raskt, og det er fordi at tiden er vesentlig for selve forslagets innhold. Det er også situasjonen her. Vi ønsker å få regjeringen til raskt å engasjere seg i utbyggingen av en midlertidig bro på Tretten for å unngå meget farlige situasjoner på småveier med skoleskyss til vinteren. Det er altså haster ved å få forslaget behandlet, fordi det har noe med tiden å gjøre. Og da vil det ikke være særlig fornuftig om det sendes til komité, ligger der i 14 dager, og så tar det 14 dager før det kommer til behandling. Da er det gått en måned. Så hele vitsen ved forslaget er å få regjeringen raskt på banen. Det er begrunnelsen for at vi foreslår også å behandle det i dette møtet, hvis så blir nedstemt. I hvert fall at det blir behandlet på førstkommende tirsdag, ved at det legges ut en dag, som det heter i paragraf C, slik at vi får en rask behandling. Så jeg håper på støtte fra flere om å få dette behandlet raskt, i hvert fall senest på tirsdag. Da skal vi straks gå til votering. Det foreligger da flere forslag til behandlingsmåte for representantforslag 17, og det voteres da over behandlingsmåten. Presidenten vil først ta opp forslaget om at representantforslaget behandles etter forretningsorden paragraf 39, bokstav D, det vil si settes opp til behandling straks i dagens møte. De som stemmer for forslaget fra FRP bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknappen og reiser seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslaget stemte 13, mot stemte 90. Dermed er forslaget forkastet. Videre vil det da voteres alternativt mellom presidentens forslag om å sende saken til komité og representanten Hagens forslag om paragraf 39 C. De som stemmer for presidentens forslag bruker forknapp og sitter. De som stemmer for representanten Hagens forslag på paragraf 39 bokstav C bruker motknapp og reiser seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslaget stemte 84, mot stemte 16. Dermed er forslaget til presidenten vedtatt, og saken sendes da komité. Da er det sak 2. Interpellasjon fra representanten André N. Kjelstad til helse- og omsorgsministeren. I Aftenposten 28. mai kunne vi lese at norske kreftpasienter ikke får tilgang til en livreddende form for genterapi kalt CART. Konsekvensen er at pasienter som har råd eller samler inn penger, kjøper millionbehandling i utlandet i stedet. Genterapi er avansert, kostbar engangsbehandling for små pasientgrupper. Det er motsatt av hva vurderings- og finansieringssystemene i helsetjenesten er rigget for. Hvordan vil statsråden sørge for at nye metoder fremtidssikres, slik at norske pasienter får rask tilgang til livreddende genterapi? Interpellasjonen tas opp av representanten Guro Holm Kyllingstad. Kyllingstad, vær så god. Takk.
President, i møte med ny teknologi som kan gjøre hverdagen til folk bedre, så møter Stortinget gjerne det her med støtteordninger, og i verste fall bare med mild begeistring. Her gjelder alt fra støtteordninger til å kjøpe en elbil eller til å bytte ut en gammel vedovn. Her er ordninger som tjener både den enkelte, men også samfunnet sett i det store. Dessverre så gjelder ikke her all type av teknologi. Genterapi representerer et paradigmeskifte i medisinsk behandling. Ved å reparere eller endre gener i cellene, så kan alvorlige syke mennesker få livet sitt tilbake. Her gjelder spesielt for kreftpasienter, som gjerne ikke har andre behandlingsalternativ, uten genterapi så vil ikke de her få den behandlingen som kan redde livet deres. Dessverre så ser vi flere og flere eksempler på genterapi som ikke norske pasienter får tilgang til i det offentlige helsevesenet. Herre er et forskjell fra pasienter i nesten alle andre europeiske land. Konsekvensen er at norske pasienter får dårligere behandling enn sine europeiske naboer, eller at de må reise utenlandsk og betale ut av egen lomme for å få livreddendes behandling. Sånn som den 33 år gamle trebarnsmora, Andrea, hun måtte samle inn penger på Spleis, og hun reiste til Sverige for å få behandling. Hvis hun ikke hadde gjort det, har hun sannsynligvis vært død i dag, men Andrea ble kreftfri. Helseministeren er opptatt av likeverdig tilgang på behandling. At forskjellen på liv og død skal avgjøres i en popularitetskonkurranse på Spleis, det er jo ikke verdig. President, det er direkte uverdig. Andrea fikk en behandling som kalles CAR-T. Det er en behandling som også har vært godkjent i EU i 4 år, og som gjør halvparten av de her dødssyke pasientene helt frisk. President, jeg ønsker ikke at Stortinget nå skal behandle om vi skal ta inn CAR-T, men her er et eksempel på at det systemet vi har i dag ikke funker for fremtidens medisin. Her handler det ganske enkelt om at kart og terreng ikke passer i lag. Genterapi er avansert, det er kostbart, og det er engangsbehandling for små pasientgrupper, som jo er det motsatte av det nye metoder er regget for å ta imot. Når det snakker om genterapi, så er det sjeldne sykdommer hvor det ikke finnes alternativ behandling. Derfor har heller ikke nye metoder noe å sammenligne genterapi med. Norge har åpnet for å bruke tilpasset finansieringsavtaler som tar ned økonomisk risiko og tillater mer usikkerhet ved beslutningstidspunktet, men dette gjør vi bare unntaksvis. For genterapi, der normen er stor usikkerhet og høy pris, så er man avhengig av at man kan ta i bruk tilpasset finansieringsavtaler om vi skal få dette inn i det norske helsevesenet. Som alt annet så handler jo ikke dette bare om økonomi og forskning, men det handler jo om politisk vilje. Vilje til å prioritere genterapi og andre behandlinger som kan gjøre forskjell for syke mennesker. Vilje til å se på det som investering i liv og helse, og ikke bare som en utgift. Gevinsten for pasienten, pårørende og samfunnet for øvrig kan bli betydelig, men det tas ikke inn i vurderingene i dag. Dette fortjener en grundig drøfting i ny prioriteringsmelding som helseministeren har varslet at kommer. Allerede i dag så er det jo mange norske pasienter som lir fordi at vi har et system som ikke er laget for å ta inn denne type behandling. Pasientforeninger, leger, forskere og legemiddelprodusenter forteller oss at vi i dag bare ser toppen av isfjellet. Og om vi ikke tilpasser oss nå, så vil teknologien sprenge fra oss, og stadig flere norske pasienter vil måtte ty til Spleis og utenlandsturer for å få behandling som kan redde livet deres. Dette tatt i betraktning så etterlyser Venstre en helhetlig fremtidsrettet politikk for genterapi i Norge. Og jeg spør ministeren, hvordan jobber regjeringen med å utvikle systemer for nye metoder i møte med fremtiden innen genterapi og persontilpasset medisin? Neste tale er statsråd Ingvild Kjerkol. Altså, Kjerkol, vær så god. President, vi skal ha et grunnleggende godt offentlig helsetilbud der helseforskning og innovasjon inngår som sentrale aktiviteter.
Det er veldig bra at det blir utviklet nye legemidler for alvorlig syke pasienter, men vi må også være trygge på at det er bedre enn dem som allerede er i bruk, at evidensgrunnlaget understøtter innføringen, og at innføringen gir riktig prioritering av fellesskapets ressurser. Behandlingsmetoden som representanten Skjelstad interpellerer om viser til CAR-T-behandling. Det er en form for genterapi som kan brukes på flere indikasjoner. Innføringen av persontilpasset behandling ved bruk av avanserte terapier byr på mange muligheter, men også på flere utfordringer. Blant annet er det usikkerhet knyttet til langtidseffekt av behandlingen, samtidig som det er høye lanseringspriser. Dette påvirkes ofte av vilkår som står utenfor systemet nye metoder, som tilgjengelige effektdata, størrelsen på pasientpopulasjon eller næringslivets markedsstrategi. Regjeringen gjennomfører ulike tiltak for å bidra til rask innføring av nye og trygge behandlingsmetoder innenfor persontilpasset medisin. Vi reviderer i år den nasjonale strategien for persontilpasset medisin, som skal bidra til bedre integrasjon mellom forskning, innovasjon og pasientbehandling. En sammenhengende forskningsinnsats fra grunnforskning til den anvendte kliniske forskningen med tilhørende innovasjon, det legger grunnlaget for fremtidens persontilpasset forebygging, diagnostikk og behandling. For å følge opp anbefalingene fra evalueringen av systemet for nye metoder, så har jeg gitt oppdrag til aktørene i nye metoder. De skal blant annet utarbeide et strategidokument som beskriver tiltak som kan bidra til bedre håndtering av persontilpasset medisin. Systemet skal videreutvikles for å være bedre rustet for håndtering av denne type terapier. President, i regjeringens forslag til statsbudsjett for neste år så foreslår vi å styrke kapasiteten til å gjennomføre metodevurderinger i Statens legemiddelverk og Folkehelseinstituttet med 20 millioner kroner. Det skal bidra til å korte ned den tiden det tar og få et godt faglig beslutningsgrunnlag og dermed gi raskere tilgang til nye metoder. I tillegg så foreslår vi å styrke rådgivninger og saksbehandlinger knyttet til kliniske studier i Legemiddelverket med 8 millioner kroner. Målet det er å bli mer attraktivt, at det blir mer attraktivt å prøve ut nye terapier, inkludert gen- og celleterapier i Norge. Dette er strategisk viktige satsinger i en tid hvor vi er nødt til å gjøre viktige prioriteringer i et stramt budsjett. President, høye priser det er en del av årsaken til at nye innovative legemidler ikke umiddelbart tas i bruk i helsetjenesten. Internasjonalt samarbeid og samarbeid med legemiddelindustrien er nødvendig for å oppnå lavere priser og dermed bedre tilgang for pasientene våre. Norge har sammen med WHO tatt initiativ til en dialog om hvordan vi kan forbedre tilgangen til nye legemidler og øke åpenheten i legemiddelmarkedet i Europa. Til slutt så vil jeg påpeke at vi i Hurdalsplattformen har forpliktet oss til å legge fram en ny stortingsmelding om prioritering. Meldingen vil blant annet adressere utfordringene som innføringen av persontilpasset medisin byr på knyttet til prioritering. Meldingen skal også ta for seg åpenhet om prioriteringer i vår felles helsetjeneste. Og helt til slutt, president, så vil jeg også minne om at systemet for nye metoder det ble lovfestet da Venstre satt i regjering, og det var også før systemet var evaluert. Da er neste taler Guro Holm Skillingstad. Skillingstad, vær så god. President, jeg kan dessverre ikke si at jeg har blitt beroliget av ministerens svar. For det er jo nettopp det du beskriver som er problemet når vi skal få genterapi inn i det systemet vi har i dag. For ja, genterapi det gjelder få personer. Det gjelder sykdommer hvor vi gjerne ikke har alternativ behandling, og derfor så passer ikke det her inn i det systemet vi i dag har for nye metoder.
Derfor ønsker vi at vi skal se på dette og hvordan vi kan se på systemet, sånn at behandlinger som genterapi kan behandles på en fornuftig måte. For det er dyrt. Det er få personer som lir av det. Da er det lite forskning på det. Men den forskningen vi har er jo god. Halvparten av dem som har lymfekreft blir frisk av den behandlingen her. De som ikke får behandlingen her dør. For meg er det et eksempel på at ja, vi har kanskje ikke alle de lange detaljerte rapportene som vi selvfølgelig ønsker. Men vi må anerkjenne at det ikke alltid at vi har det kunnskapsgrunnlaget vi ønsker. Da må vi se på det som det er i dag. Og da mener Venstre at vi må se på systemet så at vi kan ta inn behandlingsmåter som genterapi. Neste taler er statsråd Ingvild Kjerkol. President, jeg setter pris på engasjementet for at genterapi og mer presisjonsmedisin skal bli raskt tilgjengelig for norske pasienter. Det er et arbeid som allerede er satt i gang av regjeringen. Så her synes jeg kanskje representanten slår inn noen åpne dører. Vi har gitt i oppdrag til helseregionene i begynnelsen av året som de nå jobber godt med. Særlig relevant her er arbeidet for å redusere saksbehandlingstida, sørge for god involvering av fageksperter og jobbe strategisk med å videreutvikle systemet. Vi foreslår også penger i statsbudsjettet til dette arbeidet. I det forslaget som ble lagt fram forrige uke, så foreslår vi 28 millioner kroner til en økt veiledningskapasitet i fagetatene, og nevnte summa til FHI 8 millioner for at dette skal gå raskere. Gen- og celleterapi det er fortsatt veldig nytt, og det er kun et lite antall behandlinger som har kommet på markedet. Og så har vi gode fagfolk på dette området i Norge, president. Det ønsker vi å legge bedre til rette for, at også kan komme frem til innovasjoner som blir raskt tilgjengelig. Nylig så tildelt Norges forskningsråd 155 millioner kroner til et nytt senter for fremragende forskning for persontilpasset immunterapi ved Oslo Universitetssykehus. Så er det også sånn at hver krone vi bevilger over helsebudsjettet, mest mulig av det bør komme pasientene til gode. Og det å legge opp til en mindre presis tilnærming til hva som gir effekt, det kan ha potensielt ganske store konsekvenser for pasientene våre. Den dyreste behandlingen er den som ikke virker, og hvis vi i utgangspunktet har betalt for mye for den, som følge av at industrien her har sin egen markedslogikk, så vil det i neste omgang ramme norske pasienter. Vi satser på forskning innenfor helse- og livsvitenskap. Det er et av de prioriterte områdene i den nye langtidsplanen for forskning og høyere utdanning. Og vi trenger mer kunnskap om hvordan disse behandlingsmetodene virker, slik at det kommer pasientene til gode. Vi vil også følge opp forslag fra genteknologiutvalget som kan legge til rette for flere kliniske studier på området. Og så oppfatter ikke jeg at representanten Holm foreslår noe alternativ til systemet Nye metoder. Det er et system som er bredt forankret og som ble lovfestet av det flertallet som var i Stortinget i forrige periode. Nå har vi fått evaluert det, og det følger denne regjeringen opp. Neste taler er Bård Hoksrud. Hoksrud. Takk for det, president. Det er veldig bra at representanten tar opp denne saken. Den er utrolig viktig, og FRP har også flere ganger løftet opp dette med nye metoder, og hvordan vi skal sikre at pasientene raskere får tilgang til livsviktige medisiner. Og det er jo et paradoks, president, når statsråden sier at vi slår inn åpne dører med en sånn interpellasjon. Jeg opplever jo ikke at man slår inn åpne dører, når det fortsatt altså er sånn at vi vet altså at bare for å få satt i gang metodevurdering av nye medisiner, president, så er det altså sånn at man bruker over den tida som Legemiddelverket har sagt, 180 dager før man får en saksbehandler. Og er det noe disse pasientene ikke har, president, så er det tid.
Det handler faktisk om livsnødvendige medisiner som kan redde liv. Og jeg, president, synes det er litt spesielt at vi nå har en regjering som også synes at det tydeligvis da er greit at man også er avhengig av spleis, kronerulling. Andrea Fjellheim, som også måtte få satt i gang innsamling, som denne saken var utgangspunktet for interpellasjon, for å samle inn 3 millioner kroner for å få behandling i utlandet, president. Det er ikke tvil om at vi er en sinke når det kommer til å godkjenne nye medisiner, men noe som er vel så stor sinke, det er faktisk de politiske prosessene, president. Som jeg sa, vi har tatt opp dette mange, mange ganger i denne salen her. Vi har fremmet forslag, og vi har blitt nedstemt av flertallet på det aller meste. Men vi har også fått flertall for noen ting som også er omtalt i statsbudsjettet, president. Men for de pasientene her så hjelper ikke det, fordi de er helt avhengige at det faktisk skjer noe. For tid, det er en ressurs mange med alvorlige diagnoser ikke har. Folk med penger kan kjøpe seg til medisiner og behandling, eller at man har noen gode venner som kan klare å hjelpe til for å samle inn nok penger, president. Men det er jo, mens vanlige folk, de må stå utenfor og uten å få behandling. Ja, det skaper amerikanske tilstander i helsevesenet, president. Så vi må få gjort noe med systemet, slik at folk får tilgang til medisiner raskere. Vi må sette pasienten i sentrum og være mindre opptatt av økonomi. Og det er jo spesielt, president, at vi nå har en regjering som er rødgrønn og sier at det er det offentlige, og det sa statsråden også i dag. Men det er altså sånn at det er private som må bidra for at man skal få medisinen sine. Og beslutningsforum har jo blitt som bukken og havresekken. De som selv er ansvarlige for sykehusbudsjettene er de som bestemmer hvilke medisiner som skal bli tilgjengelige. Vi må gjøre noe med hele systemet, president. Vi i Fremskrittspartiet har som sagt derfor foreslått å endre beslutningsforum. Se på den danske modellen, sånn at man kan få større pasient- og fagrepresentasjon. Og så hører jeg at noen sier at det er ikke stor forskjell på den danske og den norske modellen. Ja, det er i hvert fall mer ekspertene som får lov å være med og komme med innspill, president. Og medisinene blir raskere godkjent i Danmark enn det de gjør i Norge. Det viser i hvert fall at det er ting å hente ved å se til den danske modellen. Og jeg hadde vært morsomt om statsråden kunne svart på hva hun tenker om at man altså bruker over 180 dager før man i det hele tatt går i gang med saksbehandling av nye medisiner. Og at det er en kjempestor utfordring for alle pasientene som står og venter, president. Jeg synes i hvert fall, og Fremskrittspartiet synes ikke det er riktig at folk må gå til kronerulling og spleis og andre type ting for å få livsnødvendige medisiner som kan redde liv. Sørg for at man får, får leve lengre, president. Det er det denne saken handler om. Hvordan skal man sørge for at pasientene får medisinene sine? Vi har hatt mange debatter om dette her. Vi kommer til å fortsette, jeg er redd, å ha mange debatter om dette her. Men jeg synes at det går for sent. Jeg synes at regjeringen er for passive i forhold til faktisk å gjøre noe med dette her. Og det er stort trykk. Og så er jeg glad da, president. Fordi selv om Fremskrittspartiet ble nedstemt på veldig mange av punktene sine når vi fremmet dette forslaget tidligere i våres, så skal de regionale helseforetakdirektørene, altså for de regionale helseforetakene, de skal nå til Danmark. Hvor et av temaene faktisk er hvordan skal man bruke eksperter bedre i forhold til godkjenning av medisiner og så videre. Så president, selv om vi blir nedstemt, selv om man selvfølgelig i Dagens Medisin har en sak nå, sier at dette hadde selvfølgelig ingenting med de forslagene å gjøre. Men uansett så er vi glad da. Hvis vi kan bidra til at de regionale helseforetakdirektørene reiser til Danmark, får med seg god og nyttig informasjon tilbake, som gjør at pasientene kan raskere få behandling, så er det bra for pasientene, og det er det som er det viktigste for Fremskrittspartiet. Det handler faktisk om at pasientene skal få medisiner og behandling raskere, og det er mulig, og det kan faktisk både redde liv, og det kan hjelpe mennesker i en veldig vanskelig og sårbar situasjon. Takk. Neste taler er Guro Holm Killingstad. President, det stemmer jo som ministeren sier at Venstre stemte ja for nye metoder. Men Venstre er jo et fremtidsrettet parti. Og når vi da vet at genterapi er medisin for fremtiden, så mener Venstre at det er rett at vi må se på hvordan vi skal tilpasse systemet til det her. Og det er jo også rett det helseministeren sier at vi forsker veldig mye på genterapi i Norge. Det stemmer, men vi behandler veldig lite i forhold til våre europeiske naboer. Det synes jeg er synd. Det synes Venstre er synd, og det vil vi gjøre noe med. Og da
altså for meg ikke her en kamp om hvem som har rett, hvem som har feil. Men det her handler om at vi må erkjenne at fremtiden er i stor grad genterapi. Og da må vi se på hvordan det norske systemet, med nye metoder for all del, kan ta inn det her, sånn at flere norske pasienter kan få hjelp i Norge, sånn at vi slipper runder på spleis og det utlandet. Jeg vil ha et norsk trygt helsevesen basert i Norge, basert på kunnskap, men vi må også da se mot hva som er fremtiden. Det er i stor grad genterapi, og da ber jeg om at vi i lag jobber for at vi skal få et bedre system på det her. Neste og foreløpig siste taler er statsråd Ingvild Kjerkol. Statsråd Kjerkol. President, når jeg snakker om å slå inn åpne døra, så er det jo nettopp det at vi har både satt mål om at behandlingstida skal gå ned. Det var noe som den forrige regjeringen ikke valgte å gjøre. Den var både FRP en del av og støttet i 8 år. Og så har vi også satt i gang arbeid for å legge bedre til rette for persontilpasset medisin når det skal vurderes innført i vår felles helsetjeneste gjennom det systemet vi har som heter Nye metoder. Det er også viktig at vi også ser videre ikke bare på behandling, men presisjonsdiagnostikk. Der jobbes det også i helseregionene for at det skal være mulig å få god og presis diagnostikk med bruk av genterapi. Det kan være like viktig. Og så noen kommentarer, president, til Fremskrittspartiet og Danmark. Vi samarbeider med danske myndigheter. Og når vi sist henvendte oss til dem, så var danske helsemyndigheter veldig opptatt av å lære av det norske systemet. I Danmark så er det fortsatt regionene som tar beslutning om at et nytt legemiddel eller en ny terapi skal tilbys. Det går ganske fort, men i Norge så er det sånn at vi har én beslutning, og så er terapien tilgjengelig for alle pasientene, fra Båtsfjord til Lindesnes. Og det er jo ikke noe Arbeiderpartiet ønsker å endre på, så der er vi nok uenige med Fremskrittspartiet. Denne regjeringen, Arbeiderpartiet og Senterpartiet-regjeringen, er veldig opptatt av at vi skal ha en likeverdig tilgang når medisiner er vurdert innført. Og hvilke prioriteringskriterier er det beslutningsforum forholder seg til, president? Jo, det er kriterier som Stortinget har vedtatt. Det er nytte, ressurs og alvorlighet. Det er kriterier som alle partiene i Stortinget har sluttet seg til. Vi er nødt til å sørge for at de terapiene som vi finansierer har nytte for pasientene, og at vi har et best mulig kunnskapsgrunnlag for å vurdere det. Og så er det viktig at vi fortsetter det initiativet som er tatt med å samhandle internasjonalt, sånn at vi ikke har en stor global legemiddelindustri som kan drive prisene oppover. Det er den største barrieren for å hindre tilgangen av nye innovative legemidler, at prisen er så høy at man ikke får tilgang raskt. Ingen flere har tegnet seg, dermed er debatten i sak 2 avsluttet. Sak 3, interpellasjon fra representanten Jan Tore Sanner til kunnskapsministeren. PISA-undersøkelsen i 2018 viste en nedgang i norske elevers leseferdigheter. Skolene har siden 2018 hatt plikt til å tilby intensiv opplæring i lesing til elever på 1.-4. trinn, som står i fare for å bli hengende etter. I samarbeid med Bærum kommune har Universitetet i Stavanger gjennom prosjektet På sporet sett på hvordan intensiv opplæring kan hjelpe elever som sliter med lesing på 1. trinn, og de finner god effekt. Hvordan vil statsråden sikre at skolene følger opp plikten til intensiv opplæring og bidrar til å heve elevenes leseferdigheter? Første er da interpellanten selv, Jan Tore Sanner. Sanner, vær så god. President, i slutten av september fortalte NRK om 17 år gamle Lars Christian Valand. Gjennom hele skolegangen har han slitt med lesing og skriving. Først på videregående fikk han påvist sterk dysleksi, og han sier selv at hverdagen da med ett ble veldig mye lettere. Lars Christian er ikke alene.
Ifølge NRK får en av fem først påvist dysleksi på videregående. Det som de første skoleårene kanskje var et lite problem, får dermed vokse seg stort. Mange av disse elevene mister motivasjon og læringsglede. Konsekvensene for disse ungdommene kan forplante seg resten av livet. Forskningsprosjektet På sporet viser til studier fra en rekke land som viser at elevene som sliter med å komme i gang med lesing det første skoleåret, har høy risiko for å streve med lesing senere i skoleløpet. I tillegg viser forskning at elever med lese- og skrivevansker har bedre utbytte av tidlige tiltak enn senere tiltak. Dette er noe av bakgrunnen for at Høyre i regjering fikk på plass en storsatsing på tidlig innsats i barnehage og skole. Det handler om tiltak som økt pedagogtetthet i barnehagene, plikt til samarbeid ved overgang fra barnehage til skole, økt lærertetthet, plikt for skolene til å tilby intensivopplæring når elever står i fare for å bli hengende etter i lesing, skriving eller regning, en storsatsing på lærerspesialister i begynneropplæring, en historisk etter- og videreutdanning og skjerpede kompetansekrav til lærere som underviser i norsk, engelsk og matematikk, og en opptrapping av spesialpedagogisk kompetanse. President, mye går heldigvis i riktig retning i skolen. I 2013 fullførte mer enn 7 av 10 videregående skole. Nå fullfører mer enn 8 av 10 ungdommer. Det er likevel en ikke ubetydelig andel elever som sliter faglig og som står i fare for å droppe ut. Og det kan dessverre være tilfeldigheter som avgjør om en elev blir fanget opp tidlig i skoleløpet eller ikke. Det er fortsatt store kvalitetsforskjeller mellom skoler, kommuner og fylker. Det kan være flere år med læring som skiller elevene på ulike skoler. Det gir mange elever et dårlig utgangspunkt og vil gi dem utfordringer i møte med ungdomsskole og videregående opplæring. Målet må være at alle elever lærer å lese, skrive og regne skikkelig på barnetrinnet. Men fortsatt er det mange elever som begynner på ungdomsskolen uten grunnleggende ferdigheter i lesing, skriving og regning. En av fire elever på 8. trinn i ungdomsskolen kan ikke lese skikkelig, og nesten en av tre mangler grunnleggende ferdigheter i matematikk. Hvis ikke ungdomsskolen retter opp dette, vet vi at disse elevene vil slite med å fullføre videregående. President, jeg er bekymret for retningen som Arbeiderpartiet nå tar skolen. Med et pennestrøk har regjeringen fjernet lærerspesialistene og de skjerpede kompetansekravene til lærerne som underviser i norsk, engelsk og matematikk. Høyre hadde som mål at alle skoler skulle ha tilgang til en lærerspesialist i begynneropplæring. Vi trappet derfor opp satsingen, og flere universiteter utviklet et godt videreutdanningstilbud. Universitetet i Stavanger beskrev målet med studiet på følgende måte. Lærere skal videreutvikle kompetansen sin i begynneropplæring, samtidig som de utvikler kompetanse som gjør dem rustet til å utøve en faglig lederrolle innen begynneropplæring i lederkollegiet, citat slutt. Det tar tid å bygge opp denne kompetansen, men det tok ikke Arbeiderpartiet mer enn noen måneder å rive den ned. Jeg er også bekymret for signaler fra deler av venstresiden om å fjerne nasjonale prøver. Skolen og lærerne trenger verktøy som kan bidra til at elevene som sliter blir fanget opp tidlig, og både skoleeier og vi som samfunn trenger kunnskap om hvordan utviklingen er i skolen. Jeg håper derfor at kunnskapsministeren kan avklare om regjeringen vil svekke de viktige verktøyene som kartleggingsprøver og nasjonale prøver er. President, samtidig så finnes det ikke én fasit på hvordan barn som henger etter i et fag skal kunne mestre faget, men vi vet at tidlig innsats fungerer. Jeg ser derfor frem til å høre statsrådens syn på hvordan skolene kan følge opp plikten til intensivopplæring og bidra til elevene får gode lese-, skrive- og regneferdigheter. Neste taler er statsråd Tonje Brenna. Altså, Brenna.
president. La meg starte med å si at det er hyggelig å være her, og hvis dere ikke, hvis Stortinget kan være enige om at vi lar det bli mellom oss, så har jeg også savnet representanten Sanner. Det er hyggeligere å møtes i Stortinget enn bare i debattstudier. Så vil jeg også berømme Asker og Bærum kommunepresident for det samarbeidet de gjør med Universitetet i Stavanger og andre kommuner med tilsvarende engasjement og interesse for dette temaet. Det er enormt viktig for alle elever, men det er spesielt viktig for Lars Kristianer over hele Norge, som trenger at vi jobber tett og godt med elever og sørger for at de lærer å lese tidlig i skoleløpet. President, å lære elevene å lese er en viktig del av skolens mandat. Vi lever i et tekstsamfunn. Vi møter tekst overalt, i utdanning, i jobb og på fritida. Gode leseferdigheter er derfor avgjørende for at elevene, både her og nå, men også senere i livet, skal kunne leve gode liv. Å kunne lese betyr rett og slett å få muligheten til å delta i samfunnet, men også i skolen. Lesing er en grunnleggende ferdighet i alle fag, og vi vet at det er sammenheng mellom leseferdigheter og skoleprestasjoner for øvrig. De elevene som sliter med å komme i gang med lesing det første året på skolen, president, har høy risiko for å streve med lesing senere i skoleløpet. I tillegg vet vi at elever som har lese- og skrivevansker har mer utbytte av de tiltakene de får tidlig enn tiltak som blir satt inn senere i skoleløpet. Dette er noe av bakgrunnen for at den forrige rødgrønne regjeringen i sin tid innførte prinsippet om tidlig innsats i skolen. I stedet for å vente og se på elevenes utvikling, skulle skolen fange opp og følge opp utfordringer så ikke lærevansker fikk utvikle seg. Den rødgrønne regjeringen gjennomførte mange tiltak for tidlig innsats. Skolene fikk plikt til tidlig innsats og krav om særlig høy lærertetthet de første årene. Skolene fikk plikt til å vurdere og eventuelt prøve ut tiltak innenfor det ordinære opplæringstilbudet før elevene henvises til PP-tjenesten. Timetallet i norsk på 1. til 4. trinn ble utvidet. Kartleggingsprøver ble innført i lesing for å fange opp elever som ligger under bekymringsnivå i lesing. I tillegg kom satsingen på å bygge ut et barnehagetilbud over hele landet, og som selvfølgelig også har hatt betydning for barn og elevers språkferdigheter. President, den siste internasjonale leseundersøkelsen PIRLS ble gjennomført i 2016. Undersøkelsen viser at norske elever på 4. og 5. trinn har hatt en klar framgang i lesing, og at de ligger langt over det internasjonale snittet. I Norden er det bare Finland som går forbi Norge når det gjelder leseferdigheter. Med andre ord kan det virke som om oppmerksomhetsskiftet mot tidlig innsats har bidratt positivt til å utvikle elevenes leseferdigheter tidlig. Den borgerlige regjeringen valgte å bearbeide plikten til tidlig innsats noe, og opplæringsloven sier i dag at skolen skal sørge for at elever på 1. til 4. årstrinn som står i fare for å bli hengende etter i lesing, skriving eller regning, raskt får egnet intensivopplæring, slik at forventet progresjon blir nådd. I forarbeidene til loven står det at det skal være lav terskel for å følge opp elever. President, dette er bra, og det er tydelige krav og intensjoner, og det er som det meste annet regelverk i skolen, skoleeiers ansvar for å følge opp at regelverket blir etterfulgt. Det finnes, president, ikke noe fasitsvar for hvordan skolene skal gjennomføre intensiv opplæring. Det er en pedagogisk oppgave å ta stilling til hvilke tiltak eller metoder som er bra for den enkelte elev. For å støtte skolen i arbeidet med å identifisere elever som trenger ekstra støtte i leseutviklingen, er det allerede, som allerede nevnt, utviklet kartleggingsverktøy som skolene kan bruke. Vi har internasjonale kartleggingsprøver i lesing for 1. og 3. trinn. Kartleggingsprøvene er verktøy som skal hjelpe lærerne med å identifisere hvilke elever som trenger ekstra hjelp og støtte. Det er viktig, president, at skoler og kommuner gjør gode vurderinger av hvilken kompetanse de trenger og hvilke tiltak de bør iverksette for å ivareta god kvalitet på leseopplæringen for alle elever. Derfor er det bra at kommuner og skoler bruker det handlingsrommet og de mulighetene de har gjennom tilskuddsordning for lokal kompetanseutvikling til å drive systematisk skoleutvikling i partnerskap med universiteter og høyskoler, sånn som Asker og Bærum har gjort sammen med Universitetet i Stavanger. Det er også viktig at begynneropplæringen er et sentralt tema i lærerutdanningen og gjennom videreutdanningstilbudene. På denne måten kan vi bidra fra nasjonalt nivå til å utvikle kompetansen lokalt. Jeg tror representanten Sanner og jeg har samme mål. Vi ønsker begge at elever skal utvikle gode leseferdigheter. Men det er mulig at vi ser litt ulikt på virkemidlene.
President, jeg har tillit til at de mange skolelederne og lærerne som arbeider i skolen og som har ansvar for barnas leseopplæring, best vet hvordan de skal følge opp plikten til intensiv opplæring og bidra til å heve elevenes leseferdigheter. Neste taler er Jan Tore Sanner. Sanner, vær så god. President, jeg kan også forsikre statsråden om at jeg synes det er hyggelig å treffe kunnskapsministeren i denne salen. Og jeg deler også berømmelsen av Asker og Bærum for det samarbeidet de har med Universitetet i Stavanger. Min bekymring er de som ikke har det. Og det er viktig at vi nasjonalt også tenker gjennom hvordan vi kan dele den kunnskapen som utvikles i det samarbeidet som enkeltkommuner har med universitetet. Så merker jeg meg jo at statsråden er mer opptatt av hva som skjedde for 9-12 år siden, enn også å ta opp de mange tiltakene som ble gjennomført under den borgerlige regjeringen. Arbeiderpartiet var jo i utgangspunktet imot denne plikten til å tilby intensiv opplæring. Det kunne vært nyttig om statsråden kan bekrefte at Arbeiderpartiet nå har lagt bort den motstanden. Ellers så har også Utdanningsdirektoratet i et grundig notat fra november 2020 skrevet noe om hva forskningen sier om intensiv opplæring, og de konkluderer på følgende måte, president. Citat, intensiv opplæring i det første skoleåret viser seg å være bedre for elevenes læring, både på kort og lang sikt, en innsats senere, og så videre. Det bør benyttes kartleggingsverktøy for å finne ut hvilke elever som har behov for læringsstøtte i lesing, skriving og regning allerede ved skolestart. Sitat slutt. President, mitt spørsmål til statsråden, da, i tillegg til spørsmålet om man nå har lagt bort motstanden mot intensivopplæring, er om man vil følge opp denne konklusjonen fra Utdanningsdirektoratet, nemlig at det bør benyttes kartleggingsverktøy i lesing, skriving og regning allerede ved skolestart, slik at læreren og skolen får nødvendig kunnskap om elevenes utfordringer, slik at man kan gi elevene den nødvendige hjelp og støtte i lesing, skriving og regning, som er grunnleggende ferdigheter og en døråpner også for andre fag. Jeg må sette på mikken. Da er neste taler statsråd Tonje Brenna. Brenna, vær så god. President, jeg mener at det er bra at vi har en plikt til intensiv opplæring, og det bekrefter jeg selvfølgelig også mer enn gjerne fra Stortingets talerstol at jeg mener. Så tror jeg, president, det representanten er inne på som handler om å dele kunnskap, at flere skal kunne la seg inspirere av gode ting som gjøres i en annen kommune eller i samarbeid med et universitet eller en annen institusjon som kan bidra til dette arbeidet. Det mener jeg det er grunn til å påpeke at jeg er enig i at vi må tenke mer på hvordan vi kan bidra til. Det er jo sånn i dag at statsforvalterne og Utdanningsdirektoratet også kan bidra med veiledning og hjelp til kommuner og fylkeskommuner som har lyst til å gjøre en jobb med dette, men jeg er enig i at vi kanskje kan gjøre mer for å sørge for at informasjon til inspirasjon kan deles mer. Så tror jeg, president, jeg skal være tydelig på at det er bra at vi kartlegger en hel del ting i norsk skole. Men vi må aldri miste for øye at vi kartlegger fordi vi skal gjøre noe godt med det vi oppdager i den kartleggingen. Derfor er jeg skeptisk til at vi skal uten videre si at vi skal kartlegge mer. Jeg er mer opptatt av at vi skal gjøre fornuftige grep med de funnene vi gjør i de kartleggingene. Og det er jo ikke sånn, president, at Stortinget må bestemme all kartlegging som foregår i skolen. Kartlegging av hvor elevene ligger i det enkelte fag gjøres jo hver eneste dag i møte mellom lærer og elev, i møte med eleven fra alle de voksne som jobber rundt barna. Så tror jeg, president, jeg skal nevne to ting. Til slutt. Det ene er at til elevenes inspirasjon til å
har lyst til å lese mer, så er det mer enn bare det som skjer i det enkelte klasserom som er viktig. Vi vet jo to ting om lesing. Det ene er at mengdetrening hjelper, og det andre er at jo mer du gjør det, jo bedre blir du, i tillegg til at hvilken sosiale bakgrunn du har også har noe å si. Derfor har jo vi fra regjeringens side vært opptatt av at vi bevilger mer penger til skolebibliotek. Vi økte bevilgningen i fjor. Vi legger også opp til å gjøre det i neste års statsbudsjett, fordi tilskuddet til skolebibliotekene er bra for alle elever, men det er særlig bra for elever i levekårsutsatte områder, og som kanskje ikke har lært å lese like godt hjemme som en del andre elever har. President, jeg holder fast ved at jeg har stor tillit til skoleledere og lærere som hver eneste dag gjør en jobb i skolen for å sørge for at barn lærer å lese best mulig. Jeg er helt overbevist om at de gjør sitt beste med de resultatene de finner i ulike former for kartlegging, enten det er gjennom de ganske omfattende kartleggingene vi har fra nasjonalt hold, eller om det er gjennom møte med den enkelte elev og vurderingen man som pedagog gjør for hvilke behov den enkelte elev har. Neste taler er Øystein Mathisen. Mathisen. Takk, president. En god start på skolegangen er svært viktig. Det legger grunnlaget for senere læring, og de som faller etter de i begynnelsen får dessverre større utfordringer senere. Derfor satser Arbeiderpartiet på tidlig innsats forrige gang vi satt i regjering, denne gangen vi sitter i regjering, og dette er også høyt prioritert i fylker og kommuner der Arbeiderpartiet styrer. Lesing er en av de grunnleggende ferdighetene som må beherskes om man skal ha god læring i andre fag og delta i samfunnet. Norge gjør det godt i mange undersøkelser som viser våre leseferdigheter, og det gjelder spesielt i de tidlige årene. Men for mange elever så blir utfordringene større etter man går videre i klasseløpet. Blant annet derfor har også regjeringen startet med et arbeid med å forbedre ungdomsskoler. Hvordan skal vi holde oppe motivasjonen til elevene? Hvordan skal vi sørge for at alle elevene lærer på en måte som passer dem? Dette er et svært viktig arbeid som vi er i gang med. Og det er også viktig at vi kommer i gang nå, for dette er et stort hull som var etterlatt etter Høyres tid i regjering. President, jeg leste denne interpellasjonen fra Høyre som en selvkritikk av egen tid i regjering. Representanten Erna Solberg brukte store ord og faglige løfter om hvor mye bedre PISA-resultatene skulle bli så lenge Høyre bare fikk regjeringsmakt. Høyre fikk 8 år med makten. Og i karakterboka deres etter tida i regjering skriver PISA at vi gikk fra i starten av deres tid 9. plass og endte opp på en 8. plass i slutten av deres tid i regjering på lesing. Altså en nedgang. Men PISA viser egentlig ikke den hele historien om norsk skole alene. Norges resultater på PISA har både gått opp og ned, men stort sett vært ganske jamn og stabil. En grei måte å sammenligne oss med nabolandene på, men egen forskning, undersøkelser og dialog med de som faktisk er ute i skolen er viktig for å få det fullstendige bildet av hvordan tilstanden er i norsk skole. President, vi må fortsette å holde oppe trykket på den tidlige innsatsen, samtidig som vi gjør det viktige arbeidet nå vi starter med på ungdomsskolen. Lærerne må få mulighet til etter- og videreutdanning, og vi må gjennomføre en tillitsreform som gir lærerne mer tid i klasserommet. Kommunene må få en økonomi som gir dem muligheten til å satse, og lærerne rammene som gjør at de kan gjøre det vi ønsker de skal gjøre, nemlig å skape en skole som gjør at alle elever kan lykkes, og at man får det grunnleggende man trenger for å gå inn i voksenlivet. Neste taler er Lise-Mai Sæle. Sæle, vær så god. President, vi er ikke i mål. Vi er ikke i mål før alle elever får muligheten til å kjenne på mestring i klasserommet. Det er kanskje derfor vi står i denne salen her, fordi vi alle er opptatt av at elevene skal fullføre et løp, og skal få muligheten til å leve meningsfulle liv og utfolde sine drømmer og ambisjoner. Vi vet at en god skolegang og en god lærer er avgjørende, og at en god skole som gir muligheter er bra.
Det er derfor lite forståelig at noe av det første grepet regjeringen gjorde i kunnskapspolitikken var å fjerne mange av de tiltakene som bidro til å heve kunnskapen og mestringen hos elevene. Det handler om lærerspesialister som fikk mulighet til å faglig fordype seg, teste ut pedagogikk og god undervisningspraksis for at alle elevene skulle lære mer. Man fjerner kompetansekrav i norsk, matte og engelsk til lærere som er utdannet før 2014, og det skapes usikkerhet knyttet til fraværsgrenser i Hurdalsplattformen, og hvorvidt elevene skal være til stede i undervisningen. President, det er grunn til å bekymre seg når vi vet at en av fire elever begynner på ungdomsskolen uten å kunne lese skikkelig. I en klasse med 28 elever utgjør det 7 barn. Etter over 2 år med pandemi og en streik som har rammet tusenvis av elever i landet ganske hardt, er det nå viktigere enn noensinne å sette elevene i sentrum. Tida er ikke inne for å fjerne gode tiltak som vi vet fungerer. Jeg kan forstå at regjeringen vil vise egen politikk, men spørsmålet jeg alltid faller tilbake på er: hva vil denne regjeringen med norsk skole? Tidlig innsats var noe av det viktigste Høyre i regjering gjorde for å fange opp elevene tidlig og legge til rette for løp som passer den enkelte. Det er avgjørende for om elevene fullfører skolen, for at lærere får tilpasset undervisningen til elevene, man kan få utfordringer på sitt nivå, og igjen at man opplever mestring. Jeg savner et Arbeiderparti som setter kunnskap i skolen og elevene først, som anerkjenner at valgfrihet er et gode fordi vi skal ha alle elever gjennom et løp. Som anerkjenner at det kan finnes alternative veier til målet, og å forstå at å sette krav er faktisk viktig. Hvor er de ekstraordinære tiltakene, og ikke minst tiltakene på lang sikt for å heve de grunnleggende ferdighetene til elevene i lesing, rekning og skriving? Vi vet at det er store kvalitetsforskjeller i skolen, mellom kommuner og i ulike fylker, og derfor er blant annet nasjonale prøver viktig for å kartlegge hvordan vi faktisk skal få alle elever med oss. Det trengs en strategi og politisk vilje for å tette kunnskapshullene blant elevene våre, og hvordan vi faktisk i fellesskap mellom kommune, fylke og stat skaper en skole der elevene våre går ut med den kunnskapen de trenger, og til å kunne sette retning på sitt eget liv. President, man kan ikke bygge hus uten å støype grunnmuren først. Derfor ber jeg om at kunnskapsministeren bruker sin innsats og krefter på hvordan regjeringen vil tette kunnskapshullene, framfor å fjerne lærerspesialister, krav, fritt skolevalg, så tvil om fraværsgrenser, og gjør det vanskeligere å få et tilpasset skoletilbud. Og ikke minst at man begynner å snakke om kvalitet og innhold. Bør ikke elevene nå settes først, framfor et system som blir gjort enda mer rigid? Jeg tror det, og nettopp fordi at vi ønsker muligheter for alle. Takk. Neste taler er Marit Knutsdatter Strand. Strand. Ærede president. Høsten 2021 var det stortingsvalg hvor vi fikk ny regjering og ny kurs i utdanningspolitikken. I dag ser vi skille fra gammel og ny regjering klart. Senterpartiet anerkjenner utfordringene i førstelinja. Vi anerkjenner at elevene har det tøft og melder om mer press og stress, blant annet takket være prestasjonsjag, krav og konkurranse som ikke følges opp med støtte og muligheter for å innfri. Samtidig har kravene til det å være lærer og stå i klasserommet blitt stadig mer skjerpet, uten at de har fått verktøy, tid eller ressurser til å følge opp de er der for å jobbe og hjelpe med, nemlig elevene. I dagens debatt trekker Høyre fram to av sine kjepphester, PISA og intensivlæring. Senterpartiet er kritisk til det ensidige fokuset på testing. Det er ekstremt mange moment som påvirker elevenes læring, som PISA-testene ikke forteller oss noen ting om. Hvorfor er leseferdighetene noe svekka? Hvorfor skårer jentene bedre enn gutta? Hvorfor er gutta minst like gode til å lese som jentene, bare vi sammenligner dem noen år senere? Det er ironisk hvordan Høyre bruker testene til å legitimere ønsket om økt styring, testing og rangering i skolen, når det er det motsatte elevene trenger. Variabler som kultur, nasjonalitet og sosioøkonomisk bakgrunn må med i beregningene når vi diskuterer elevenes læring.
Og sliter man på skolen, er ikke alltid svaret å gjøre mer av det som er vanskelig, som Høyre sier. I norsk skole står metodefriheten til lærerne sterkt, med god grunn. Høyre kan ikke gå inn i alle klasserom med pekefingeren og si «skjerp dere». Det er alt lovpålagt med tilpasset opplæring. Og ingen andre enn lærerne og elevene kan vite hva som trengs. Senterpartiet mener dannelse, relasjoner og motivasjon bør få større plass i skolen. Mer praktisk og aktiv læring, som blant annet nye læreplaner tar innover seg, vil bidra til mer motivasjon og læringsglede. Elevene må lære å lære for å mestre skolegangen. Regjeringens kvalitetsutvalg vurderer blant annet bruk av tid og ressurser på snevre tester som PISA. Vi må gi lærerne mer tid og ressurser til å gjøre skolen bedre og tilpasse undervisningen i tråd med hver elevs behov. Dette er viktig etter 8 år med Høyre i regjering, og ikke minst etter pandemien. Menneskemøter og lære sammen er noe av det viktigste og beste med skolen. Plikten til å kartlegge og følge opp samt å tilby intensivopplæring må ikke bli et politisk grep som overskygger reelle lokale vurderinger av hva som er det beste for eleven. Hva det vil si å henge etter i fag eller ikke å mestre vil variere mye, og vil variere i tråd med elevenes individuelle behov. Høyre forsøker å tegne et bilde av at det er sterke, men enkle grep som skal til for å ta tak i utfordringen i skolen. Det er skivebom. Det er sammensatte tiltak som trengs. Tillitsreformen til regjeringen skal gi lærerne tid og tillit til å organisere undervisningen og sette inn målrettede tiltak. Mer praktisk og aktiv læring i skolen vil gi elevene mulighet til å føle mestring. Mestringsfølelse avler mestring, og mestring gir motivasjon til å utfordre seg på de områdene der man strever, for eksempel lesing. Neste taler er Håvard Sagbakken Sonne. Sonne, vær så god. Takk for det, president. Først så vil jeg takke representanten Sanner for å løfte et svært viktig tema. For det å lese godt, det er nøkkelen til all læring. Det er nøkkelen til å lykkes i samfunnet, få seg jobb og utdanning, og også viktig for mange hverdagslige gjøremål. Og dermed er det selvsagt veldig bekymringsfullt å se at norske elevers resultater i lesing gikk ned på PISA-undersøkelsen fra 15 til 18. Fra 2015 til 2018. Og det er åpenbart viktig at vi alle jobber for at leseferdighetene heves. Men da vil jeg samtidig bare minne representanten Sanner om at hans eget parti, Høyre, satt i regjering i perioden 2013 til 2021, altså inkludert denne nedgangsperioden fra 2015 til 2018. Og de fleste om her året satt Høyre med kunnskapsministeren, og Sanner var selv det meste av tiden ansvarlig statsråd for kommunesektoren, skoleeierne og også kunnskapsminister et par år. Så derfor vil jeg oppfordre Høyre og representanten Sanner til først og fremst heller ta et oppgjør med egen politikk og hvordan de har styrt landet, heller enn å kritisere andre dagens regjering. Så betyr det selvsagt ikke, president, at vi i Arbeiderpartiet ikke tar situasjonen på alvor. For det er viktig å sikre en best mulig skolegang med best mulig læring for alle elever i Norge. Derfor var det vi som først foreslo en lese-, skrive- og regnegaranti. Og vi mener plikten til tidlig innsats ikke bare skal gjelde i norsk, matte og engelsk. For betydningen av at blant annet naturfag også prioriteres tidlig, kommer tydelig fram i de nevnte PISA-resultatene. Fra 2015 til 2018 var resultatene i matte stabil, mens både lesing og naturfag gikk ned. Derfor må vi ha en helhetlig inngang når vi snakker om tidlig innsats, noe Arbeiderpartiet har vært tydelige på. Blant annet trenger vi flere lærere, og vi må sørge for at lærerne får mulighet til kompetansepåfyll. Og ikke minst så må vi gi dem tillit til å gjøre jobben sin. Høyres angrep på erfarne lærere da den meningsløse avskiltingen ble gjennomført, er hverken å vise tillit eller å sørge for at vi får mange nok og kvalifiserte lærere i norsk skole. Det samme kan sies om det rigide 4-kravet i matematikk. Om du har 3, 4 eller 5 i matte, er ikke det avgjørende for om du kan bli en god norsklærer. Like lite som norskkarakteren er avgjørende for om du blir en god mattelærer. Det er altså en politikk som gjør at vi mister mange motiverte, engasjerte og dyktige folk som drømmer om å gi norske elever en god skoledag. Takk. Neste taler er Karianne Jønnes.
Jønnes, vær så god. President, det å kunne lese, skrive og regne skikkelig er viktig for gjennomføring av videregående opplæring og for å kunne leve et godt og aktivt samfunns- og arbeidsliv. Kvalitet i skolen er for meg at hver enkelt elev får oppfylt sitt potensial til fulle. Skoleeier, altså kommunestyrer og fylkesting, har ansvar for å gi alle elever undervisning av høy kvalitet i en inkluderende skolehverdag. Dersom Johannes eller Aisha ikke lærer å lese, er det skoleeiers ansvar. Bevisstgjøring rundt hva en god og ansvarsfull skoleeier er, og hvordan godt skoleeierskap utøves, er helt nødvendig. Vi mennesker er jo forskjellige, både som små og store, og nettopp derfor så er det jo viktig at skoleeier systematisk følger opp hver enkelt elev for å sikre at ingen blir hengende så langt etter at det er vanskelig å ta igjen. Av de grunnleggende ferdighetene er lesing den aller viktigste. Kan du lese, er hele kunnskapsuniverset åpent for deg. Kan du ikke lese, er faren for utenforskap stor. Skolens plikt til intensivopplæring er usedvanlig viktig. Det er den innsatsen som kan gjøre den store forskjellen for enkelte elever og for oss som samfunn. Vi har ikke råd til at hverken Aisha eller Johannes blir hengende etter og ikke knekker lesekoden. Undervisning av høy kvalitet er nødvendig for å knekke den koden og bli en god leser. En inkluderende skolehverdag får du også først når du kan delta på like vilkår og bli inkludert både i det sosiale fellesskapet og i læringsfellesskapet. Grunnleggende leseferdigheter er nødvendig for å tilegne seg kunnskap, men også for aktiv deltakelse i det sosiale fellesskapet. Mangelfull satsing på intensivopplæring i småskolen legger derfor premissene for om elevene lykkes med videre skolegang. Vellykka intensivopplæring er et viktig redskap for skoleeier i kampen mot utenforskap og for likeverd. Skoleeier har ansvar for å legge til rette for at intensivopplæring kan gis til hver enkelt elev uavhengig av bostedskommune og størrelse på klasse og skole. Vi vet det er store forskjeller i skolen, både mellom kommuner, mellom klasser og skoler. Små skoler har ofte færre administrative ressurser og mindre fleksibilitet. Ofte er klassene mindre og lærerne færre. I distriktene har vi også mange fådelte skoler der elevene på ulike trinn går i samme klasse. Kvalitet i undervisningen avhenger ikke av skole- eller klassestørrelse. Fortsatt er læreren den viktigste enkeltfaktoren for elevers læring og trivsel. Forskning viser at det viktigste er målrettet arbeid over tid og klare prioritering fra skoleeiers side. Det er skoleeiers ansvar å legge til rette for at alle skoler har ressurser, både økonomisk og menneskelig, til å gi alle som trenger det intensivopplæring i småskolen. Nettopp fordi det er skoleeiers rolle, er det så viktig og helt nødvendig at regjeringen har tydelig oppdrag og klare forventninger til skoleeier. Regjeringen har vist vilje til å styre kommunene gjennom å premiere de som har mange små skoler, framfor de som planlegger for framtidige barnekull og best mulig ressursutnyttelse. Jeg forventer at regjeringen viser samme vilje og evne til å styre kommuner slik at alle elever som trenger det får intensivopplæring i 1. til 4. trinn. Skoleeiers ansvar bør bli en av kommende valgkamps viktigste saker, for det er jo tross alt vår felles framtid det er snakk om. I sitt innlegg nevner statsråden at hun har tillit til lærerne. Jeg har også tillit til og stor tro på alle lærerne som hver dag gjør kloke vurderinger og gir god undervisning i norske klasserom. Men det er også skoleeier som må sette dagsorden og gjennom systematisk arbeid over tid gir lærerne både handlingsrom, økonomi og verktøy for å prioritere intensivopplæring og tilpasset opplæring for alle elever. Og gode skoleeiere har tydelige mål for sine skoler og sine elever i sin kommune. Systematisk arbeid over tid er ikke nødvendigvis enkelt, men det er helt grunnleggende viktig for det norske samfunnet. For kvalitet i skolen kommer ikke av seg selv. Ei heller intensivopplæring. Det må prioriteres fra regjeringens side, og det må iverksettes og følges opp av hver enkelt skoleeier. Neste taler er Renate Sølversen Berge.
Berge, vær så god. Takk, president. Her om dagen så skrudde jeg opp en reol fra IKEA. Det var 32 skruer, stjerneskruer, for å få opp 4 hyller. Jeg brukte en helt vanlig skrutrekker, type flat, i sånn cirka passe størrelse. Jeg trenger kanskje ikke å nevne at det tok tid. Da jeg skulle i gang med reol nummer 2, da kom mannen min med en drill og reol nummer 3. Og innen jeg nådde den 5. skruen på min reol nummer 2, så var han ferdig med hele sin reol. Og poenget, president, det er ikke at jeg burde ha prøvd flere verktøy den gangen jeg var på sløyden, eller at jeg burde bli mer handy, selv om det også er betimelig selvkritikk. Poenget er at det du skal gjøre blir mye enklere med riktig bruk av verktøy. I norsk skole finnes det elever som stiller med skrutrekker der de andre stiller med drill. Vi må gjøre det vi kan for at elevene som sliter med lesing kan få den hjelpen de trenger for å lykkes. Lesing er med god grunn en av de 5 grunnleggende ferdighetene i norsk skole. En byggestein i alle fag og en forutsetning for å lykkes i alle fag. Jo tidligere elevene som sliter med lesing fanges opp og hjelpes, jo tidligere får de forutsetninger for å henge med i andre fag. Jo eldre du blir, jo lenger blir tekstene. De blir mer komplekse, mer krevende å komme igjennom, de inneholder flere vanskelige ord, og stiller generelt større krav til leseren. Taper du lesing, så taper du læring. Er du derimot en god leser, så blir det aller meste læringsarbeidet enklere. Men lesing er ikke bare en høyst nødvendig ferdighet i skolen. Lesing er også helt nødvendig for å kunne henge med i hele samfunnet vårt. Vi lever i et tekstsamfunn, og det aller meste inneholder et element av tekst. Hvor mye har du lest i dag, president? For det er tekster overalt. Fra vi våkner til vi legger oss. Det aller første mange av oss gjør er å lese en tekst, eller scrolle på mobilen, sagt i vår tids språk. Vi leser i sosiale medier, vi leser rutetabeller, vi leser skilt, vi prøver å forstå omgivelsene rundt oss gjennom oppskrifter og instruksjoner, og alt dette krever ferdigheter vi ikke er så bevisst på at vi bruker. Men de som ikke har de ferdighetene, de merker det, for det er motstand i å leve i et tekstsamfunn hvis du ikke behersker tekst godt. Vi trenger kildekritikk, vi trenger mengdetrening, vi trenger å ha forutsetninger for å lykkes med studier og mange jobber. Jo tidligere du blir en habil leser, jo mer av progresjonen i tekstarbeidet får du med deg. Og president, da jeg skrudde sammen hylla mi, så opplevde jeg faktisk mestring. Til tross for en knotete prosess og lite hensiktsmessig verktøy. Men hvor mye mestring hadde jeg følt på hvis mannen min monterte 45 reoler innen jeg var halvveis med nummer 3? Det tap av mestring finnes det elever der ute som opplever hver eneste dag. Å ikke kunne lese godt nok til å kunne løse de helt grunnleggende oppgavene i skolehverdagen fører til at mestringen forsvinner, og senere til at man vil streve med mange oppgaver i livet. Gleden ved å lære glir over i frustrasjon over å ikke mestre. Barn møter skolen i en alder der læring er helt essensielt. De er nysgjerrige på absolutt alt. De spør om mye og har nysgjerrighet som en enorm drivkraft de alltid foretar seg. Den må vi bygge opp under. Vi må gi dem riktige verktøy, og vi må gi dem i tide. Læring skal by på utfordringer, men utfordringene skal være løsbare og ha motiverende elementer ved seg. Utfordringene man får ved å henge etter er ikke læringsfremmende. Det er utfordringer som er læringshemmende. Lesing er livsmestring, lesing er en nøkkel, og lesing er grunnleggende i dagens samfunn. Derfor må intensivopplæringen være der når den trengs. Det må være god nok, og den må, billedlig talt, gjøre at alle elevene stiller med drill så tidlig som mulig. Intensivopplæringen trengs, men formen kan man jobbe med lokalt. Jeg er glad for at statsråden ser behovet for deling og utveksling av gode erfaringer, for på det området så er det nok antageligvis forbedringspotensialet i mange kommuner og regioner. Vi må bli flinkere til å snakke sammen om de gode ideene og de gode løsningene. President, utvekslingen i salen her viser at det er forskjeller mellom partiene i skolepolitikken. Det viser at vi ikke alltid er enige om hva som skal til. Men det viser også at vi er enige om ambisjonen, og at vi forstår hvor grunnleggende viktig det er for elevene. Det skal være så gode leseferdigheter som mulig, så tidlig som mulig, og det er jeg glad for, selv om vi må ta diskusjonen om innretningen og hvordan vi skal prioritere. Men vi må stille opp for elevene, for i dagens samfunn er lesing blitt så sentralt at om vi ikke gir dem leseopplæringen de trenger, så tar vi muligheten for livsmestring fra dem. Neste taler er Åse Kristin Askbakke. Okay,
President, denne debatten her, den handler om kunnskapspolitikk, men den handler også om kulturpolitikk, fordi den handler om lesing. Om hvorfor det er så viktig at våre barn og unge lærer å lese, men også hvordan man skaper engasjement rundt lesingen. For det vi vet er at det har vært en dramatisk nedgang i leseferdigheten til barn og unge, og at stadig færre barn og unge leser. Vi ser det på PISA-tall, på leseundersøkelser, SSB-tall og mye mer. Og det er urovekkende tall som viser at rundt halvparten av elevene ikke leser på fritiden. At lesemotivasjonen blant barn og unge, spesielt gutter, har hatt en skremmende negativ utvikling, og at bare 13% av våre barn og unge ikke leste en eneste bok i fjor. Og på spørsmålet om hvorfor de ikke leste bøker, så oppgir hele 57% den viktigste grunnen var at bøker er kjedelig. Og president, den mest effektive måten å skape lesere og engasjement rundt lesingen, er å legge til rette for gode, interessante leseopplevelser. Og da trengs det også flere virkemidler. Vi må sikre at litteraturen er tilgjengelig i hele landet, både i bokhandlere og på biblioteker rundt omkring. Og at litteraturen der ute er relevant for målgrupper, spesielt barn og unge. Og derfor har regjeringen virkelig satt fokus på nettopp lesing og leselyst. For mens Høyre-regjeringen valgte å ikke lage en ny leselyststrategi da den forrige gikk ut i 2019, så er denne regjeringen godt i gang med det arbeidet. Og mens Høyre-regjeringen begynte bokåret 2019 til å sette i gang enkeltstående lesefremmetiltak, som de raskt avviklet etter bokmessa i Frankfurt, mener Arbeiderpartiet at kortsiktige tiltak ikke er løsningen. At det i stedet kreves systematisk og kontinuerlig innsats for å både opprettholde og utvikle leselyst i befolkningen. Og derfor vil jeg trekke fram noen av de tiltakene som regjeringen nå prioriterer. For som sagt så handler det her så mye mer enn om bare kunnskapspolitikken alene. For det handler om at regjeringen i statsbudsjettet, som nylig ble lagt fram, prioriterer å styrke leseorganisasjoner og øke prosjekt- og utviklingsmidler til biblioteksektoren, slik at de som jobber hver dag med å skape leselyst, bidrar til kunnskapsutvikling og jobber for at alle skal ha tilgang til litteratur, uansett hva leseferdighet de har. Det handler om at regjeringen prioriterer å styrke skolebiblioteker, slik at barn og unge i hele landet har nær tilgang til bøker. Og det handler om å verne om innkjøpsordningen som sikrer et likeverdig og mangfoldig tilbud på biblioteker rundt om i hele landet. Og det handler om at regjeringen skal lage en boklov som nå er på høring, en lov som sikrer fastprissystem og som vil bidra til å nå de målene om både bredde, mangfold og kvalitet i norsk litteratur, som nettopp sikrer at alle har god tilgang. For president, å sikre at Norge fortsatt har en lesende befolkning, det er en viktig politisk oppgave. For en befolkning som leser godt, det er en befolkning med kunnskap, som klarer å skaffe seg nødvendig informasjon, som deltar i den offentlige debatten, og som evner å sette seg inn i andre mennesker sitt liv. For språk og lesekunnskap, det er viktige grunnsteiner i et demokrati, og da må vi starte med framtidens generasjoner, våre barn og unge. Neste taler er Maren Grøthe. Grøthe, vær så god. Takk for det, president. Å lære å lese er grunnleggende for den enkelte elev. Vi møter skrift i alle livssituasjoner, og kun oppfatning er sentral både for læring og for livskvalitet for den enkelte. Derfor er det viktig at skolene våre, men også samfunnet for øvrig, har fokus på det. Det er tydelig nedfelt både i læreplaner, i arbeid med tidlig innsats og tilpasset opplæring. Derfor må jeg også si at jeg stusser litt over Høyres inngang til denne interpellasjonen og det store engasjementet for PISA, testing og måling. PISA-testen har jo blant annet i flere år vært kritisert for å være mangelfull og ha flere metodiske svakheter. For eksempel at man ikke tar hensyn til nasjonale læreplaner eller det brede samfunnsoppdraget den norske skolen har. Da blir det også feil å bruke den som et ensidig måleverktøy på kvaliteten og tilbudet i undervisningen.
Ut fra representanten Sanner sitt innlegg i dag, er det også fristende å spørre om er tanken å vie denne undersøkelsen enda mer tid? Eller hvordan skal man innføre enda flere krav? Tester, eller hvordan skulle arbeidet med leselyst vært fulgt opp likere? President, Senterpartiet, vi mener at vi har nok tester og prøver i skolen i dag til å drive både god nasjonal og lokal skoleutvikling. Samtidig så har vi tilliten til at den enkelte skolemyndighet, men ikke minst den enkelte lærer, går på jobb hver eneste dag med mål om å styrke den enkelte eleven. Uavhengig av om det gjelder i lesing, i regning eller i de praktiske ferdighetene. Jeg tror at det hver enkelt lærer trenger er ikke enda et krav om å dokumentere at man følger opp leseferdighetene, men tid til å faktisk gjøre det. Og det er nettopp derfor denne regjeringen er i gang med en tillitsreform. President, Senterpartiet har også trua på at det å skape leselyst er viktig i dette arbeidet. Og det kan ikke vedtas i denne salen, men det må legges til rette for, både gjennom skole og gjennom kulturpolitikken. Derfor har vi over år vært opptatt av å få en nasjonal leselyststrategi, og det er gledelig at regjeringen nå er i gang med mye av dette arbeidet. Å styrke skolebibliotekene i samarbeid med de kommunale folkebibliotekene er også viktig i det arbeidet. Derfor er jeg glad at vi nå har styrket dem i statsbudsjettet 2 år på rad. President, denne debatten understreker at vi har en ny retning. Vi har et felles mål. Jeg mener at tilliten til dem i førstelinja er det viktigste vi kan gjøre i dette arbeidet. Så skal vi følge opp det med gode virkemidler. Det er viktig. Neste taler er interpellanten, Jan Tore Sanner. Sanner. President, jeg er glad for det store og brede engasjementet som er for å sikre at elevene lærer å lese, skrive og regne skikkelig. Jeg konstaterer imidlertid at det er litt ulik innfallsvinkel til denne diskusjonen. Jeg er glad for at statsråden har avklart at Arbeiderpartiet nå har lagt bort sitt gamle standpunkt om å ikke ha intensivopplæring i norsk, engelsk og matematikk. Så merker jeg meg, president, at representanten Mathisen er opptatt av PISA-resultatene. Det er jeg også, og det var jeg, og derfor så satte jeg også i gang en vurdering av hvordan digitalisering har spilt inn på elevenes leseferdigheter. Men det er viktig at man ikke bare ser på underveisvurderingen, man må også se på sluttresultatet. Og ser på sluttresultatet, så var det om lag 7 av 10 ungdommer som gikk ut av videregående skole ved Stoltenberg-regjeringens avslutning. Nå er det mer enn 8 av 10. President, det er en god karakterbok for Høyre etter 8 år i regjering, at vi har bidratt til, sammen med mange av de dyktige lærerne, at nå er det faktisk mer enn 8 av 10 som fullfører. Det betyr at det er over 5000 flere ungdommer som går ut av videregående med et fagbrev eller mulighet til å studere videre. Så, president, så merker jeg meg at flere Senterparti- og Arbeiderparti-representanter er mer opptatt av hva de er imot enn hva de er for. Jeg har både som kunnskapsminister og både før og etter møtt veldig mange elever på ungdomsskolen. Elever som sliter med lesing, skriving og regning med store kunnskapshull og store utfordringer for øvrig. Jeg har ikke møtt én som har sagt at de fikk for lite eller fikk for mye tidlig innsats. Jeg har ikke møtt én som har sagt at jeg ble oppdaget for tidlig. Men jeg har møtt mange som har vært dypt fortvilet over at de ikke fikk nødvendig hjelp og støtte, at de ikke fikk intensivopplæring, at det ikke ble avklart tidligere at de hadde lese- og skriveutfordringer. Og president, når Høyre har tatt til orde for denne tidlige innsatsen, så er det jo ikke av ideologiske grunner, men det er basert på forskning. Og forskningen er, som jeg også siterte tidligere, veldig tydelig, nemlig at elever som sliter med å komme i gang med lesing det første året på skolen, har høy risiko for å streve med lesing senere i skoleløpet, og at tidlig innsats er bedre enn senere innsats. Og dermed så mener jeg at det er også grunn til å kritisere den retningen som Arbeiderpartiet og Senterpartiet nå tar skolepolitikken, ved at man med et pennestrøk har fjernet lærerspesialistene i begynneropplæring.
President, det var en kompetanse som ble bygget opp nettopp for å sikre at flere elever klarte å lese, skrive og regne skikkelig, at de fikk en god start på skolelivet sitt. Neste er statsråd Tonje Brenna. Statsråd Brenna, vær så god. President, representanten Særle sa så fint at vi er ikke i mål før alle elever kan lese og lære det de skal. Det videre var kanskje ikke like fint fra representanten, nemlig at denne regjeringen mangler en retning for skolepolitikken. Men retningen for denne regjeringen i skolepolitikken, den er helt klar. For det første så vil vi fra tidlig til tidligere innsats. Derfor tar vi tydelig grep for å styrke barnehagene. Både gjennom de regelendringene vi har lagt fram for de private barnehagene for å sørge for at mer penger blir værende i nettopp barnehagene, men også når vi styrker kvaliteten i barnehagene gjennom en storstilt satsing på kompetanse for ansatte i barnehage og styrking av kommuneøkonomien slik at de flotte folka som jobber der kan få enda flere kollegaer. For det andre, president, så vil vi styrke læreren, både gjennom god tilgang på etter- og videreutdanning og gjennom karriereveier i skolen. Det vil vi gjøre ved å følge opp NOU-en jeg fikk overlevert for noen uker siden. Det vil bidra til at vi får bedre og tydeligere forankret hos partene ulike ordninger for karriereveier som skal bidra til en ytterligere styrking av nettopp læreren. For det tredje, president, så mener vi at vi må gjøre mer for å gjøre det bedre å stå i klasserommene over tid. Da må vi gi læreren den pedagogiske friheten tilbake. President, det tar meg til det fjerde jeg mener vi må sørge for, nemlig å gjøre noe med kravene til dokumentasjon og detaljstyringa veldig mange lærere opplever hver eneste dag. Derfor har vi oppnevnt kvalitetsutvalget for å sørge for at vi vet med sikkerhet at de tingene vi pålegger alle skoler å gjøre av kartlegging og dokumentasjon er til det beste for læring, og sørge for at beslutningen vi tar i skolen har det pedagogiske hensynet som utgangspunkt, at det er det som skal rå. For det femte så vil jeg insistere på at vi må vise lærerne våre tillit. Pedagogikk er fag. Den relasjonen, den hjelpa, den utviklinga, den læringa som skjer mellom lærer og elev, den er det aller viktigste vi har i skolen. Derfor mener jeg at vi må tenke gjennom følgende når vi tar beslutninger i denne salen. Hva betyr dette for elevene? Og hva betyr dette for den enkelte lærers mulighet til å stille opp for nettopp den eleven? Får vi de to tingene til å henge sammen, ambisjonene for skolen og svarene på det spørsmålet, så klarer vi å fatte beslutninger her som gjør det bedre å gå i norsk skole. President, jeg vil bygge konklusjonen etter denne debatten videre på representanten Bergs drill-anekdote. Vi må aldri glemme at for at drillen skal fungere, må du både ha batteri, lader og rett størrelse på bitsen. Vi må med andre ord få hensynet til den enkelte elev til å henge sammen med lærernes mulighet til å gjøre jobben sin. Debatten i sak 3 er dermed omme. Sak 4 er interpellasjon fra representanten Kari-Anne Jønnes fra Høyre til kunnskapsministeren. Likebehandling av kommunale og private barnehager har vært en bærebjelke i barnehagepolitikken siden barnehageforliket fra 2003. Senest i innstilling 403 L-2021-2022 understreket et bredt flertall i utdannings- og forskningskomiteen, citat, flertallet forutsetter at likebehandling av kommunale og private barnehager skal ligge til grunn for det videre arbeidet med finansiering av sektoren fremover, citat slutt. I bladet Utdanningsnytt 26. august uttalte statssekretær Halvard Hølleland, citat, «I dag er det slik at kommunale og private barnehager likebehandles. Vi vil gå bort fra dette og gjøre det mulig for kommunen å prioritere ideelt drevne barnehager og barnehager i utsatte områder». Citat slutt. Betyr statssekretærens uttalelse at regjeringen vil bryte enigheten om likebehandling? Og første taler er da interpellanten Kari-Anne Jønnes. Jønnes, vær så god. President,
Barnehager er en veldig viktig del av grunnmuren i velferdsstaten vår. Dyktige ansatte som jobber i kommunale, private og ideelle barnehager, jobber hver eneste dag for barna, for foreldrene og for oss som samfunn. Det er en enormt viktig jobb. Gode barnehager med trygge, kompetente ansatte sikrer starten på at alle barn får like muligheter. Før 2000-tallet fantes det ikke nok barnehageplasser i Norge. Det måtte et enormt dugnadsarbeid til for å sikre det. I 2003 fikk vi et barnehageforlik der staten inviterte private gründere til å være med på en storstilt dugnad for å sikre et felles mål, nemlig at alle barn skulle få en barnehageplass. Uten den dugnaden hadde det norske samfunnet trolig sett helt annerledes ut. Uten barnehageforliket hadde veldig mange barn manglet den trygge rammen barnehagen er i hverdagen, og svært mange voksne, trolig aller flest kvinner, hadde ikke kunnet delta i arbeidslivet på samme måte som vi gjør i dag. I dag har vi en velfungerende barnehagesektor i Norge. Det er stort mangfold, valgfrihet, høy kvalitet og stor tilfredshet blant barn og foreldre. Men det betyr ikke at det ikke er behov for justering i rammeverket. Etter snart 20 år med barnehageforlik trengte regelverket oppdateringer. Et arbeid Solberg-regjeringen startet med etableringen av et statlig tilsyn og nedsetting av Storberg-utvalget som utredet finansieringen av private barnehager. For oss i Høyre framstår det som klokt å invitere alle gode krefter inn i barnehagesektoren. Men for at de skal være her, trenger vi som politikere å sikre forutsigbare og trygge rammer for drift av en mangfoldig barnehagesektor. Men etter snart ett år med Støre-regjering ser vi at venstresidens iver etter å begrense private aktører er en stor påkjenning for de private. Et eksempel er Jenny i Lundgårdsløkka barnehage på Lillehammer. Det er en frittstående barnehage med 60 barn. Hun forteller at hun har brukt tid og penger på planlegging av et nytt tilbygg med arbeidsrom for sine pedagoger. Det er jo for å bedre deres arbeidshverdag. De tegningene ligger nå i skuffen. Hun tør ikke å investere. Private barnehager trenger trygge rammevilkår, slik at de kan fortsette investeringen i ansattes kompetanse, barnehagebygg og lekeapparater. Men det krever at regjeringen og regjeringspartiene er tydelige på hva de egentlig vil framover, noe de ikke er. For i juni behandlet Stortinget endringer i barnehageloven. Da skrev et bredt flertall av partiene, deriblant Arbeiderpartiet og Senterpartiet, følgende, citat. Flertallet forutsetter at likebehandling av kommunale og private barnehager skal ligge til grunn for det videre arbeidet med finansiering av sektoren framover. Men i august uttalte statssekretær Halvard Hølleland til bladet Utdanningsnytt, citat. I dag er det slik at kommunale og private barnehager likebehandles. Vi vil gå bort fra dette og gjøre det mulig for kommunene å prioritere ideelt drevne barnehager og barnehager i utsatte områder. Det er vanskelig å skjønne. Det framstår for meg som at Arbeiderpartiet taler med to tunger, der de sier én ting og mener noe annet. Og jeg ber derfor statsråden oppklare hvilken versjon som er riktig. Er det Arbeiderpartiets mening at likebehandling av kommunale og private barnehager ligger til grunn for det videre arbeidet med finansiering av en viktig sektor framover? Eller er det at Arbeiderpartiet ønsker å gå bort fra dette? For én ting er helt sikkert, det er at begge deler er ikke riktig. Takk. Da er neste statsråd Tonje Brenna, deretter får interpellanten ordet igjen. Statsråd Brenna, vær så god. President, det er hyggelig også å se representanten Jønnes igjen, og jeg vil takke for interpellasjonen og for spørsmålet. President, barnehager utgjør en sentral del av velferds- og utdanningstilbudet i Norge. Takket være barnehageforliket bidrar barnehager sterkt til at vi er en av verdens mest likestilte land, og vi har en av de mest yrkesaktive befolkningene i verden.
Barnehagen gir tusenvis av barn i Norge hverdager hvor de opplever mestring, lek, læring og glede. President, selv om vi har et godt utgangspunkt, er det flere veldokumenterte utfordringer i barnehagesektoren. Kompetansen er for lav, kvalitetsforskjellene for store, og styringen av barnehagesektoren er for svak. Det er i dette bildet regjeringen med Hurdalsplattformen legger opp til et taktskifte på nesten alle områder av barnehagepolitikken. Det nye og høyere ambisjonsnivået er godt synlig i statsbudsjettet for neste år, der vi har lagt inn midler til blant annet 630 nye videreutdanningsplasser for barnehage og en kraftig styrking av barnehagelærerutdanningen. I løpet av høsten vil vi legge fram en ny nasjonal barnehagestrategi, som vil bli et overordnet veikart for barnehagens utvikling fram mot 2030. Sentralt i den nye strategien er at barnehager skal bidra til mindre sosiale forskjeller og større muligheter for den enkelte. At barn i hele Norge skal ha tilgang til et likeverdig barnehagetilbud av høy kvalitet. Og at vi vil bygge et sterkere lag rundt barna i disse viktige tidlige årene. President, for å oppnå dette må barnehagen styres og finansieres på en bedre måte enn det vi gjør i dag. Dagens system må moderniseres, og regjeringen gjennomgår nå hele styrings- og finansieringssystemet for barnehagesektoren. Det er kommunen som har ansvaret for å oppfylle retten til barnehageplass for sine innbyggere. Samtidig er det et paradoks at kommunen i dag ikke kan føre en helhetlig og felles barnehagepolitikk for både kommunale og private barnehager. Kommunene opplever at private barnehager ikke nødvendigvis ser på seg selv som et velferds- og utdanningstilbud, selv om de er finansiert av kommunen og av foreldrene. Dette er jeg bekymret for at kan føre til konflikter og dragkamper mellom kommunene og de private aktørene. Denne regjeringen ønsker at private barnehager skal være en del av sektoren i fremtiden, samtidig som vi ønsker at de private barnehagene i større grad enn i dag skal være en integrert del av kommunens velferdstilbud. For å oppnå det mener jeg at kommunen som ansvarlig for det totale barnehagetilbudet bør få flere og bedre styringsvirkemidler. Kommunene må ha verktøy for å føre nettopp en enhetlig og felles barnehagepolitikk for sine innbyggere. Med dette mener jeg at kommunen for eksempel bør kunne styre dimensjonering, opptak og noe av innholdet også i private barnehager. De bør kunne regulere matpenger, og kvalitetssatsinger bør selvfølgelig gjelde både i private og ikke bare kommunale barnehager. Det er i dag et prinsipp, president, at de private barnehagene skal likebehandles økonomisk med de kommunale barnehagene. Jeg mener det har vært et viktig prinsipp for å nå målet om full barnehagedekning, men det har også noen problematiske sider. Det er fastsatt detaljert regulering for hva som ligger i krav om økonomisk likeverdig behandling gjennom finansieringsforskriften. Forskriften fastsetter blant annet hvordan driftstilskuddet, administrasjonspåslaget og pensjonstilskuddet skal utmåles. I dagens regulering av tilskuddsutmålingen til de private barnehagene gis det lite rom for lokale prioriteringer. Jeg vil nevne noen eksempler på hvorfor dette er krevende. For det første er det sånn at driftstilskuddet til de private barnehagene i dag utmåles uten at kommunene kan gjøre prioriteringer utifra for eksempel behovene i barnegruppa eller fra barnehagens reelle kostnader. Samtidig vet vi at barnegrupper har ulike behov. Et annet eksempel er at det er dyrere å drive barnehager i enkelte deler av landet og også på ulike steder innad i en kommune. Konsekvensen kan være at det er vanskeligere å opprettholde barnehager i distriktene. Et tredje eksempel er at kommunen i dag ikke kan fremme satsinger i egne kommunale barnehager uten at de gir utslag i driftstilskuddet til de private barnehagene. Samtidig kan ikke kommunene stille krav om at de private barnehagene blir med på satsingen, og de må bruke de ekstra midlene på dette. President, dette er ikke god utdanningspolitikk. Denne regjeringen ønsker et nytt og forbedret regelverk og skal flytte oppmerksomheten vekk fra å handle om lik økonomisk behandling av barnehageeiere til å handle om å gi barna et likeverdig barnehagetilbud. De kommunale og private barnehagene er underlagt de samme kravene til kvalitet og bemanning og må ha de samme forutsetningene for å oppfylle disse kravene. Da gir vi igjen ordet til interpellanten Kari-Anne Jønnes. Jønnes, vær så god. Takk, president.
Jeg kan forsikre statsråden om at jeg synes det var veldig hyggelig å se statsråden igjen også. Det er fint at vi kan møtes her i Stortinget. Jeg synes jeg fikk noen hint av svar i statsrådens innlegg, men jeg er ikke helt fornøyd med de svarene jeg fikk, og jeg kjenner meg slett ikke igjen i beskrivelsen av en barnehagesektor der det er andre ting enn kvaliteten og innholdet i tilbudet til barna som blir prioritert. Mitt inntrykk er, etter å ha besøkt et mangfold av barnehager i alle varianter over tid, er at det som barnehagene er opptatt av, uavhengig av om de er kommunale, ideelle eller private, det er jo nettopp det. Hvordan skal de ha et godt tilbud til barna i sin barnehage, samtidig som de vil yte god service omfor foreldre og andre? Barnehagene er jo i veldig mange små lokalsamfunn en av de viktige drivkreftene. Og det betyr at jeg fortsatt lurer veldig på, når statsråden sier at regjeringen vil styrke barnehagene, hvordan henger det da sammen med at regjeringen det siste året aktivt har bidratt til både uro, usikkerhet og uforutsigbarhet, og hvor styrkingen av barnehagene da bare skal gjelde noen? Og da er mitt spørsmål, hvordan vil regjeringen ramme inn det? For det er helt åpenbart at i for eksempel levekårsutsatte områder, så vil det være behov for en ekstra satsing. Høyre er ikke uenig i det, men mener statsråden at i de levekårsutsatte områdene skal man sette forskjellsbehandling av barn i system, og bare styrke innsatsen i de kommunale barnehagene, eller skal man der likebehandle sånn at private, ideelle og kommunale barnehager får samme styrka innsats i de områdene, for eksempel? Og når det gjelder at det er ulike forutsetninger for å drifte barnehager i det mangfoldige landet vi bor i, så er det også helt åpenbart og fullt forståelig, men hvordan skal man ramme inn dette for å sikre at alle barn, uavhengig av hvilken barnehage de går i, blir møtt av et godt tilbud? Og ikke minst, hvordan har statsråden tenkt å sikre at i den tiden fremover, til vi ser hva regjeringen legger frem, at norsk barnehagesektor ikke forvitrer på grunn av usikkerhet? For det er altså sånn i dag at det er stor usikkerhet, det er flere som legger ned, og det er barn som står i kø for å få barnehageplass, og det har vi ikke råd til. Da er det statsråd Tonje Brenna, deretter Bente Irene Aaland. Statsråd Brenna. President, jeg sa ikke som representanten Jønnes mente jeg sa, at det er andre ting enn kvalitet og innhold som blir prioritert. Det jeg derimot sa, det var at det må være politisk mulig å styre hva som prioriteres, når man tross alt som kommune betaler for en viktig velferdstjeneste. Jeg er enig med representanten Jønnes i at det er viktig at vi kan styrke innsatsen overfor barn som trenger det. Og da mener jeg at vi må være mindre opptatt av hvem som driver den barnehagen som har de utfordringene, og mer opptatt av at vi faktisk kan målrette den innsatsen. Det kan vi ikke, president, med det tilskuddssystemet vi har i dag. Det er sånn i dagens system at dersom man har utfordringer i en enkel barnehage, enten den er kommunal eller privat, så kan du ikke forskjellsbehandle den barnehagen positivt, president, fordi det i seg selv utløser mer tilskudd til de andre barnehagene. Det tror jeg for mange kommuner i en presset kommuneøkonomi gjør at vi setter på for få tiltak i de barnehagene som faktisk trenger det, fordi det rett og slett, president, koster veldig mye mer enn akkurat det tiltaket du forsøker å få til. Det koster mer fordi alle de private barnehagene også da får anledning til å få det samme tilskuddet. President, jeg er enig i at det er en del uro knyttet til private barnehager for tiden. Og det er nettopp derfor jeg mener at vi må ha en helhetlig tilnærming til dette. Derfor skal vi gå gjennom hele tilskuddssystemet, og vi jobber også med kvalitet i barnehagene langs flere akser. President, målet må være
at vi har mange nok barnehageplasser til alle våre barn, og gode nok barnehageplasser til alle våre barn. Skal vi lykkes med det, så er vi nødt til å få et finansieringssystem som bygger opp under den ambisjonen. Og da er det naturlig at vi oppdaterer et regelverk som er forholdsvis gammelt. President, som jeg sa i mitt tidligere innlegg, mitt mål er at vi endrer fokuset vekk fra økonomisk behandling av barnehageeiere og får oppmerksomheten til å handle om barna og at de har et likeverdig barnehagetilbud. De kommunale og private barnehagene er underlagt de samme kravene til kvalitet og til bemanning, og vi må ha de samme forutsetningene for å oppfylle disse kravene. Det trenger ikke å bety at alle private barnehager skal få det samme tilskuddet, for formålet må være å gi nettopp hvert barn et individuelt tilpasset og likeverdig tilbud. President, denne regjeringen kommer til å legge fram flere forslag på dette området. Det er fordi vi legger til grunn et nytt ambisjonsnivå for barnehagen med høyere kvalitet, mer deltakelse og større mulighet for lokalt å kunne styre både tilbud, kvalitet og innhold i barnehage, enten de er private eller kommunale. Neste Bent Irene Aaland fra Arbeiderpartiet, deretter Renate Sølversen Berge. Aaland, vær så god. Takk, president. Da jeg hører interpellantens spørsmål, så mener jeg at det er tatt ut av en større sammenheng. Det kan ikke løsrives ifra sin kontekst, som er en ny nasjonal barnehagestrategi, som ministeren så greit har gjort rede for. Men én ting er uomtvistelig. Alle barn i Norge skal ha et godt og likeverdig barnehagetilbud. Barnehagetilbudet skal være trygt og forutsigbart, og barn bør få en mulighet til å gå i barnehage i nærheten av der de bor. Vi har et mangfoldig og langstrakt land. Vi er derfor avhengig av at noen vil drive barnehager på mindre steder med færre barn, hvor inntjeningen ikke er så lukrativ. Som hovedregel så er det kommunene som må ta ansvar for barnehager i mer grisgrendte strøk. Vi mener derfor at det er et godt grep å trygge vilkårene til ideelle og små barnehager, samt å ha tydelige krav til kvalitet og pedagogisk personell. President, jeg kommer selv fra et fylke hvor vi ser at det er lange avstander mellom sentrum og periferi. Vi ønsker at hele fylket og hele landet skal være i bruk. Vi ønsker oss levende distrikter og bygder. Familier bør få slippe å flytte dit hvor barnehagetilbudet er. Derfor mener vi at å styrke de ideelle og enkeltstående barnehagene er en god ordning som også gir kommunene bedre styring av tjenesten. Det er til barnets beste. Da er neste Renate Sølversen Berge fra Høyre, deretter Marit Knutsdatter Strand. Berg, vær så god. Takk, president. For Høyre så er likebehandlingen av offentlige og private barnehager helt sentral. Det er et prinsipp vi bør holde fast ved så langt det er mulig, fordi det sikrer den nødvendige forutsigbarheten, både for dem som driver barnehagen, men også for kommunen som betaler for tjenesten. Private barnehager er en ressurs for barna våre. Hver dag går de ansatte på jobb med mål om å gjøre dagen bedre for barna våre. Det gjør de uansett hvem som eier den. Ja, faktisk så skal de møte de samme kravene til kompetanse og kvalitet uansett hvem som eier. De gjør den samme jobben og bør behandles likt i ressurser, men også i krav og forpliktelser. Når man ønsker at de private barnehagene skal være bedre integrert i det kommunale tilbudet, så balanserer man i et krevende landskap. Fordi en av de store verdiene som private barnehager har, er annerledeshet. Det er at de påvirkes av litt andre faktorer enn de kommunale barnehagene. Det er at de som driver dem har litt andre ambisjoner, noen andre ideer, noen andre måter å løse hverdagen sin på. Det kan være ganske trivielle ting som åpningstider, at en privat barnehage har lettere for å styre ressursene sine sånn at de har åpent i 3 kvarter lenger enn de kommunale. Hvis en kommunal barnehage gjør det samme, så får man med en gang krav om at alle de kommunale barnehagene skal gjøre det. Og hvorfor har ikke vår barnehage det? Den private barnehagen har ofte lettere for å få til sånne ting.
Jeg kommer fra Færder kommune, en kommune med nesten 30 000 innbyggere. Der er det én barnehage som har åpent om sommeren, sånn at foreldrene slipper å ha ferie i et gitt ukenummer. Alle de andre barnehagene har feriestengt. Det er én privat barnehage som klarer å levere et sånt tilbud i en kommune med 30 000 innbyggere. Det er en annerledeshet som noen familier i ekstremt krevende situasjoner har bruk for. Det er ikke alle som har besteforeldre, som har venner som kan stille opp, eller som kjenner naboene godt nok til å få til den type ting. Det er noe de private har klart å løse. Jeg sier ikke at det er umulig når man er en kommunal barnehage, men det er krevende. De står for alternative tilbud. Da de private barnehagene kom, så husker jeg fortsatt at jeg var et lite barn og begynte å kjøre forbi et skilt som plutselig dukket opp som sa Ragnhilds gårdsbarnehage. Og jeg ble litt lei meg fordi at jeg allerede hadde gått i barnehagen. Jeg ville gjerne gå der en gang til. Fordi der kunne jeg klappe hester, jeg kunne være sammen med ponniene, jeg kunne se på kuene, og de fikk kjøre traktor. Og det tilbudet de representerer for familier som ønsker annerledes ting, for barn som har spesielle interesser, det har verdi. I øykommunen jeg kommer fra, så er det også sånn at vi har barnehager som har båt som fokus, fordi vi bor helt ved sjøen. Noen av de private barnehagene har laget et fantastisk tilbud, der man er kanskje mer ute på øyene egentlig, enn man er hjemme i barnehagen sin. Det mangfoldet må man ta vare på også når man innretter barnehagene annerledes. Og alternativ pedagogikk foregår også i de private barnehagene. De som har en annen filosofi, Montessori-barnehager for eksempel. Matpenger ble nevnt som et eksempel på behov for likebehandling. Både ja og nei. Alle har mulighet, eller skal ha mulighet til å få et godt og sunt måltid i barnehagen. Så er det noen barnehager som har lagt litt mer innsats enn det i andre. Er det nødvendigvis et onde? Så man må samarbeide om hvordan det best kan løses. Jeg opplever, nå skal jeg være raus og nevne at Færder er en arbeiderpartistyrt kommune, at det statsråden etterlyser er noe man får til i Færder. Det samarbeidet om å sette de samme ambisjonene, stille de samme kravene, møte barna med individuelle behov, fordi man har en god dialog med de private barnehagene. Og det får meg til å tenke at kanskje er kravene som stilles, innretningen på dem, viktigere enn at man går bort fra å likebehandle dem i finansiering. Jeg vil trekke fram et siste eksempel fra kommunen jeg bor i. Vi har brukt penger på spesialpedagoger i alle barnehager. Det har gjort at henvisningene til PPT i grunnskolen har gått dramatisk ned. Det er man tverrpolitisk enige om at det er en riktig satsing og godt brukte midler. Det er midler godt brukt i barnehagen. Å kjøpe private barnehager for å gjøre dem kommunale er ikke godt brukte penger på kommunale tjenester. Så vi må hegne om tilbudet, og vi må hegne om annerledesheten, fordi de tilbyr barna noe de setter pris på, og noe foreldrene verdsetter i sin hverdag. Så alle barnehager har verdi, og de kommunale og private skal levere det samme tilbudet og møtes med de samme kravene. Neste, Marit Knutsdatter Strand fra Senterpartiet, deretter Åse Kristina Heien. Ærede president, Senterpartiet er opptatt av gode barnehager i hele landet. Barnehager er et gode for barna, barnefamiliene og ikke minst samfunnet. Barnas utvikling blir løftet i barnehagene, blant annet av dyktige ansatte som gjør en enormt god jobb. Regjeringens nye strategi for barnehager frem mot 2030 blir et viktig verktøy. Blant de største hindringene mot gode barnehager i hele landet i dag, er skjevheter i finansieringssystemet. Det er et problem hvis penger bevilget til barnehager ikke går til barna, men til spekulasjon eller eierinteresser. Videre svekkes mulighetene til å prioritere kvalitet i barnehagen hvis økonomien er usikker. Når Høyre i dag løfter barnehage som tema, håper jeg de har i minne hvordan Høyre-regjeringen selv sendte en rekke forslag på høring, utredet tiltak om hverandre, uten å rydde opp verken i finansieringssystem eller forvaltning. President, barnehager er først og fremst et kommunalt ansvar. Kommunene har ansvar for gode tjenester til innbyggerne sine og for et tilsyn med tilbudet i det daglige. De skal rekruttere fagfolk og ha barnehagedekning i tråd med lovkrav. I tillegg beregner de driftstilskuddet til barnehagene.
De lokalt folkevalgte må ha et aktivt forhold til barnehagetilbudet i kommunen. Nasjonalt avgjør samtidig overordnet lovverk og strategier, rammeplanen og flere rammevilkår som også påvirker økonomien. Foreldrebetaling, søskenmoderasjon, inntektsgradert betaling, samordnet opptak, bemanningsnorm, pedagognorm, pensjonstilskudd og kapitaltilskudd. Det nasjonale barnehageforumet er dessuten viktig for å drøfte hvordan de nasjonale rammene for barnehagene skal være. Når Høyre i dag siterer statssekretæren fra AP, så vil jeg trekke fram et sitat fra daværende kunnskapsminister Jan Tore Sanner fra Høyre. Han kommenterte de høye pensjonstilskuddene til Dagens Næringsliv 4. april 2019. Sitat. Mange små barnehager gir tilbakemelding om at det er vanskelig å drive forsvarlig når de likebehandles med store barnehagekjeder. Vi vil derfor se på om tilskudd i større grad kan fordeles på en måte som ivaretar de små barnehagene bedre. Det er viktig for mangfoldet, sier Sanner. Sitat slutt. Høyre tok da også til ordet for at likebehandlingen ga uheldig utslag. Og jeg vil minne om Høyre i sitt forslag til statsbudsjett for 2021 også kutta i pensjonstilskuddet. Men heldigvis kom Arbeiderparti-Senterparti-regjeringen med en overgangsordning som skulle ivareta nettopp de små enkelstående barnehagene. Senterparti-Ap-regjeringen har i Hurdalsplattformen klare formuleringer på barnehagefeltet. Regjeringen vil innføre et tydelig og strengt regelverk for private barnehager som sikrer bedre demokratisk styring og kontroll med barnehagesektoren. Regjeringen vil gi små, privateide og ideelle barnehager bedre rammevilkår, og blant annet gi kommunene mulighet til å prioritere disse. Og gi kommunene større mulighet til å styre finansiering og krav til private barnehager vil være til gunst for barna og barnehagetilbudet. Det kan ikke være en kommunal saneringspost på grunn av manglende lokal styring og forvaltning. Dette vil bidra til bedre barnehagetilbud i hele landet. Dette er viktig for barnas velferd. Neste er Åse Kristina Heien fra SV, deretter Jon Peder Denstad. Heien, vær så god. President. Høyres representant er bekymret for likebehandling av private og kommunale barnehager. For å være ærlig, president, det er ikke jeg. Snarere tvert imot. Det vi i SV er bekymret for er at vi de siste årene har vært vitne til hvordan store konsern har overtatt eierskapet og driften av mange private barnehager, og at enkelte eiere har solgt barnehager for milliarder av kroner. SV har forpliktet regjeringen til å begrense private barnehageeieres mulighet til å ta ut store verdier og gi kommunen mer styring over barnehagetilbudet. Dette arbeidet går for sakte. For å bekjempe profitten i velferden må regjeringen blant annet sette tidsgrenser for tilskudd. I dag er det slik at du får godkjent en privat barnehage, er kommunen forpliktet til å betale deg tilskudd så lenge du får inn barn til plassene. Denne gullkantede ordningen med evigvarende rett til tilskudd er det som gjør barnehage så attraktivt for de store utenlandske konsernene og oppkjøpsfondene. Fordi de kjøper seg evigvarende inntekter. Derfor mener vi at tilskudd kan gis med langsiktige rammer over noen år, men så må godkjenningene fornyes. Det vil gjøre det langt mindre attraktivt å kjøpe og selge barnehager. Videre må vi regulere husleieavtalene og kjøp og salg av barnehager. De kommersielle barnehagene er bygget med subsidier fra fellesskapet gjennom både gratis tomter, rimelige husbanklån og ikke minst årlige tilskudd. Da kan det ikke være sånn at store konsern kan tjene store penger på kjøp og salg av fellesskapets barnehager. Kommunen må få rett til å kjøpe barnehager når de skal selges eller legges ned. Det er jo kommunen som har ansvaret for å tilby innbyggerne sine mange nok og gode barnehageplasser. Da må regjeringen gi dem verktøya til å ta dette ansvaret. Videre kan det ikke fortsette å være sånn at private barnehager får tilskudd til mer enn det driften koster. Private barnehager driftes på ulike måter, og ansatte har ulike rettigheter og goder. Likevel får alle pensjonstilskudd etter den samme modellen. Noen bruker mindre på pensjon til sine ansatte enn andre,
Slik skapes profitt på bekostning av ansattes pensjonsrettigheter. I fremtiden kan det ikke være sånn at eiere kan ta ut profitt av offentlige midler bevilget til ansattes pensjoner. Derfor må tilskudd gis ut fra de faktiske pensjonsutgiftene i hver barnehage. Det vil skru igjen en av de viktigste profittkranene. Så må kommunene gis mulighet til å stille lokale krav og fordele plasser ut fra behov også til private barnehager. Makten må flyttes fra styrerommene til kommunestyrene, slik at kommunene gis større muligheter til faktisk kunne styre helheten i tilbudet til beste for alle barna og familiene. I dag finnes det ikke et skille mellom ideelle og kommersielle barnehager i loven. Dette må på plass slik at kommuner kan prioritere ideelle barnehager over kommersielle for å sikre at mangfoldet blir større og den pedagogiske friheten reell. SV vil forhindre at offentlige midler bevilget til velferdstjenester tas ut som privat profitt. Slik kan vi sikre gode barnehager som bidrar til sosial utjevning og til å bekjempe fattigdom i levekårsutsatte områder, samtidig som vi sikrer de ansatte i barnehagene gode pensjonsordninger og arbeidsforhold. Velferden skal tjene mennesker, ikke markeder. Takk. Neste er Jon Pena Denstad fra Rødt, deretter Maren Grøthe. Denstad, vær så god. Takk, president. Tidligere direktør i Private Barnehagers Landsforbund, Anne Lindboe, uttalte til Dagbladet i fjor at, citat, hele konseptet med å drive en privat barnehage er jo selvfølgelig at det skal ha en eller annen form for fortjeneste. Citat slutt. En skulle tro at det var ganske åpenbart, president, at hele poenget med å drive barnehage er tilbudet til barna. Men slik kan det altså sies når man først og fremst er opptatt av å kjempe for de kommersielle eiernes rett til privat berikelse. Da barnehageforliket ble inngått, fikk nettopp de kommersielle eiernes lobbyorganisasjon, PBL, gjennomslag for at private grupper skulle forstås som én felles gruppe med den samme reguleringen. Før dette var det klare skille mellom ulike former for privat barnehagedrift, og barnehager med såkalt forretningsmessig drift fikk ikke statsstøtte. Konsekvensen av denne såkalte likebehandlingen av ulike private eierformer har vært helt avgjørende for fremveksten av den kommersielle barnehagene som i dag dominerer i sektoren. Det er uten tvil, president, først og fremst de kommersielle eierne som har alt å vinne på at vi ikke tar et oppgjør med denne ordningen. For ser man bak de fagre ordene om likebehandling, så er det tydelig hva høyresiden og velferdsprofitørene egentlig står på barrikadene for, nemlig å beskytte retten til å profitere på ungene våre og til å være unntatt demokratisk styring. I dag har ikke det offentlige noen virkemidler for å styre eierskapet i den private delen av barnehagesektoren, og kjedene kan fritt kjøpe opp mindre aktører. Resultatet er at ideelle aktører skvises ut. Bare i året 2010 til 2018 økte antallet kommersielle barnehager totalt med 35%, mens antallet ideelle barnehager har gått ned med hele 71%. Dette reduserer uten tvil mangfoldet i sektoren. Storberget-utvalget leverte i fjor sin utredning om finansiering av private barnehager. Flertallet påpeker at i dag ikke er noen mulighet for å sikre mangfoldet gjennom ulike eierformer i sektoren. Det må endres. Det offentlige må få muligheten til å kunne stille vilkår om at barnehagen skal være registrert som ideell for å få tilskudd. President, der velferdsprofitørene er opptatt av at de kommersielle barnehagene skal likebehandles når det kommer til finansiering, er de ikke like opptatt av å likebehandle når det kommer til plikter. Det offentlige får for eksempel ikke bruke penger på å styrke bemanningen i levekårsutsatte områder uten å gi den samme summen til de private barnehagene, slik det også har vært påtalt her tidligere i dag. Kommunen får ikke lov til å legge føringer for hva støtten til de private skal brukes til, og at den også skal kunne brukes til å styrke bemanningen. Pengene må gis som flate tillegg til de private barnehagene, selv om de kommersielle barnehagene ikke har tilsvarende kostnader. Storberget-utvalget påpeker at også dette svekker den offentlige styringen med barnehagesektoren.
Kommersielle barnehageselskap har de siste 20 årene gjort barnehage til big business. De store kommersielle eierne har hentet ut milliarder av kroner i profitt fra barnehager, finansiert av fellesskapets midler og foreldrebetaling. De eneste som vil tjene på en videreføring av såkalt likebehandling er nettopp de store kommersielle kjedene. For ungene og foreldrene vil mangfold av barnehager bli svekket og kvaliteten stadig utfordret. De barnehageansatte vil oppleve at kampen skjerpes om deres lønns- og arbeidsvilkår, og folkevalgte vil ikke kunne ha demokratisk styring over barnehagene de faktisk har ansvar for. Derfor er det gledelig, president, at regjeringen i Hurdalsplattformen er tydelig når de sier at de skal sikre bedre demokratisk styring og kontroll med barnehagesektoren, og at statsråden har lovet Fagforbundet at hennes mål er å få kontrollen over barnehagesektoren ut av styrerommene og inn i kommunestyret. Rødt står klar til å være med og sikre den kursendringen som regjeringen har lovet, og som velgerne og fagbevegelsen har etterlyst. Slik at skattepenger bevilget til velferd skal gå til felles velferd, ikke privat profitt. Skal det være vanlige folks tur, så kan det ikke være velferdsprofitørenes tur. Takk, president. Da er neste Maren Grøthe fra Senterpartiet, deretter Elise Vågen. Grøthe, vær så god. President, barnehagene våre er et viktig velferdsgode. Det er en arena for å gi våre barn og unge en god start på livet, og hvor vi som samfunn kan ta ansvar for inkludering, integrering og utvikling. Å sikre et godt og tilgjengelig tilbud for ungene våre, uavhengig av familiens økonomi og hvor man bor, er derfor viktig for Senterpartiet. Barnehageforliket fra 2003 og framveksten av både offentlige og private barnehager de siste 20 årene har vært sentralt i dette. Og det kommer også til å være sentralt i årene fremover. President, jeg er glad at et bredt stortingsflertall i behandlingen av barnehageloven i vår slo fast at likebehandling av kommunale og private barnehager er et viktig grunnleggende premiss og i arbeidet med finansiering av sektoren fremover. Samtidig så må vi anerkjenne at vi har et finansieringssystem som er modent for forandring. Det er noe som ikke fungerer når vi ser at det på den ene siden spekuleres i store overskudd, mens vi på den andre siden ser at alt for mange private barnehager går med underskudd. Tilskuddene varierer veldig fra kommune til kommune, samtidig kan også den enkelte barnehage ha ulike utfordringer. Det kan være basert på geografisk beliggenhet, størrelse eller levekårene i regionen, uavhengig av om dette er i den enkelte barnehage i Groruddalen eller i Sandnessjøen, så er det vanskelig å følge opp fra Stortinget. Derfor er det viktig at det er nettopp kommunene som er barnehagemyndighet, som kjenner til forholdene, ulikhetene og mulighetene lokalt. Jeg tror det kan være positivt at kommunene blir bevisstgjort på det viktige arbeidet og det viktige tilbudet som de private barnehagene bidrar med, og at man i større grad også kan lære og satse sammen. President, det er nødvendig for de private barnehagene med gode vilkår og økonomisk forutsigbarhet for den enkelte barnehage. Særlig for små enkeltstående som har knappe driftsmargin og liten buffer. Det er en mangfoldig sektor, både i tilbud, men også i organisering og finansiering. Derfor er det mange hensyn som skal balanseres, og det er ikke et enkelt arbeid. Og det tydeligste eksempelet på det, det ser vi jo gjennom at Høyre selv de siste 8 årene har brukt tida på å sende forslag fram og tilbake på høring, og hverken klart eller turt å lande noen konkrete endringer. Denne regjeringen, vi vil det annerledes. Senterpartiet er opptatt av at vi nå skal lande et godt og forutsigbart finansieringssystem som kan stå seg over tid. Det har vært det beste for barnehagene, for kommunene, de ansatte og dem som er viktigst for oss alle, nemlig ungene. Så president, jeg håper vi har alle partiene i denne salen med oss i det arbeidet. Det er neste Elise Vågen fra Arbeiderpartiet, deretter Himanshu Gulati.
Vågen, vær så god. Takk, president. President, for Arbeiderpartiet så er det viktig å heve kvaliteten i barnehagene, og ikke minst senke prisen. Vi har lenge vært i en situasjon der vi har hatt behov for å gjøre endringer i regelverket. Regelverket var tilpasset en tid der vi tenkte å bygge ut barnehagene. Nå står vi i en annen situasjon. Finansiering av regelverket har lenge vært utdatert, og det har vært en samlet sektor som har gitt den tilbakemeldingen. Og president, nettopp derfor så er det så kritikkverdig at Solberg-regjeringen, på tross av gjentatte vedtak i Stortinget og en rekke utredninger med klare anbefalinger om behov for et oppdatert regelverk og ny finansiering, ikke tok fatt på dette arbeidet. President, for Arbeiderpartiet så er det viktig å sikre at skattepengene og foreldrebetalingen går til nettopp å gi barna et best mulig barnehagetilbud. Og allerede i løpet av det første året regjering så er vi godt i gang med arbeidet. Vi har fått på plass et nytt regelverk som gjør at vi har mer åpenhet om pengestrømmene. President, vi er nå allerede godt i gang med jobben for å sikre en ny finansiering for de private barnehagene. Og som statsråden sier, så er dette et arbeid som er viktig og prioritert for oss. For president, målet er å sørge for en bærekraftig og forutsigbar økonomisk situasjon for barnehagene. Og det innebærer en mulighet til å gjøre nødvendige investeringer, og det innebærer en mulighet for å kunne planlegge driften sin og sørge for et best mulig tilbud til ungene våre. Men president, barnehage er først og fremst et viktig velferdsgode og skal ikke være et spekulativt investeringsobjekt. President, nettopp derfor så er vi så tydelige i vår regjeringsplattform. Og president, systemet det er langt ifra perfekt nå. Og vi vet at det er store variasjoner i de private barnehagene. Det er noen som har det krevende økonomisk og sliter med å få det til å gå rundt, mens det er andre som har mer fleksibilitet. Og det er nettopp derfor vi trenger denne gjennomgangen. Og i regjeringsplattformen så er vi klare på at vi vil gi kommunene større mulighet til å styre finansieringen til de private barnehagene. Nettopp for å møte lokale variasjoner, gi rom for satsninger og gi et best mulig barnehagetilbud over hele landet. Og president, hvis det er sånn at vi skal gi alle barn likeverdige muligheter og et godt tilbud, ja, da må vi også se og anerkjenne at utfordringene er forskjellige rundt om i landet. Det koster mer å opprette og beholde barnehager i distriktene, og det trengs kanskje ofte en annen kompetanse i barnehager med levekårsutsatte områder. Og det finnes barnehager som har særskilte behov, og de mulighetene og den utfordringen bør man kunne satse på lokalt. For president, selv om man skal ha en likebehandling av private og kommunale barnehager, så bør det også være en mulighet for å sørge for at vi gjør nettopp disse prioriteringene lokalt. Og sånn finansieringssystemet er i dag, så er det liten fleksibilitet til å gjøre lokale satsninger og skille ut de lokale områdene man har lyst til å gjøre en ekstra innsats. Kommunene har ikke mulighet i dag til å stelle ekstra vilkår hvis man mener at dette skal være prioritert område i denne kommunen. Og kommunen har også få muligheter til å planlegge for barnehagetilbudet for barnehagesektoren i sin helhet. President, vi skal sikre en finansiering som sørger for forutsigbarhet og en trygg og god barnehage for ungene våre. Vi skal sikre at barnehagen er god uavhengig om den er enkeltstående offentlig i regi av en kjede eller uansett organisasjonsform. Og president, det er nettopp derfor den jobben vi gjør nå er så viktig. Til syvende og sist så handler dette om ungene våre. Og en trygg og forutsigbar finansiering der pengene går til kvalitet, det er viktig for å gi de små innbyggerne en god start med mulighet for lek, læring og de beste forutsetningene. President, det er nettopp derfor vi er i gang med denne jobben, for å anerkjenne det behovet som er der, og den jobben som den tidligere regjeringen burde gått i gang med så alt for lenge siden. Da er neste Himanshu Gulati fra FRP, deretter Stig Atle Abrahamsen. Gulati, vær så god.
Takk, president. Og jeg vil også gi ros til interpellanten for å ta opp et viktig tema. Likebehandling mellom kommunale og private barnehager har vært viktig for å oppnå den barnehagedekningen vi har i dag. Og det må kunne sies å være en av de mest vellykkede velferdsreformene, altså barnehagereformen, må kunne sies å være en av de mest vellykkede velferdsreformene vi har hatt i norsk offentlig sektor de siste 20 årene. President, jeg synes det er helt legitimt å mene at vi ikke burde ha private barnehager, eller at vi burde ha færre private barnehager, at flere barn burde gå i offentlig barnehage. Det er noe jeg er uenig i selv, og som mitt parti er sterkt uenig i, men det hadde vært et legitimt standpunkt for de partiene som mener det, for de grunner de måtte ha. Det jeg reagerer mer på, president, er at man i stedet for å si dette høyt, i praksis gjennomfører en politikk som fører til dette. Og det virkemidlet man bruker for å oppnå det, det er pensjonene til ansatte i private barnehager. Og det mener jeg ikke er anstendig i et velferdssamfunn hvor vi er opptatt av anstendige lønns- og pensjonsvilkår for de ansatte. Man må ikke la de ansattes pensjoner bli virkemidlet som brukes for å bekjempe sin allergi eller sin skepsis eller sin motstand mot private barnehager. Men det er det som er tilfellet nå, president. Man har kuttet 500 millioner i pensjonstilskuddet, og så hører jeg at man gjør det fordi man mener at de private barnehagene har fått mer i pensjoner enn det de har av utgifter. Og det er greit. Men da må man også kunne tørre å åpne øynene og se hvordan dette har slått ut, og hva som er den faktiske realiteten der ute. Over 900 barnehager har i år ikke fått dekket sine pensjonskostnader. Og så har likevel mange av de søkt om å få dekket det resterende fra sine respektive kommuner. Men selv etter det så er det over 100 barnehager bare i år som ikke får dekket de faktiske, reelle, tariffestede pensjonene som de har sine ansatte. Er det dette vi kaller anstendig arbeids- og lønns- og pensjonsvilkår i Norge? At vi ikke skal gi barnehagene de pensjonskostnadene som de har for de ansatte som jobber hos seg? Vi må ikke straffe de ansatte for om man er skeptisk mot private barnehager. Da får man heller si at vi ønsker ikke private barnehager og føre en kontrollert nedleggingspolitikk og avviklingspolitikk. Jeg kan nevne flere barnehager hvor dette er tilfelle. Toppen barnehage er et eksempel som ikke får dekket 28 000 kroner i pensjonsutgifter per barnehage. Jeg nevnte flere barnehager i våres, men jeg skal nevne en annen barnehage som jeg besøkte forrige uke i Bergen. Godvik barnehage, en fantastisk flott barnehage som ikke får dekket sine pensjonskostnader for sine ansatte. Og de har større utgifter til pensjoner enn det mange andre barnehager har. Spesielt mange av de kommunale barnehagene. Ikke fordi de driver dårlig, nei, men fordi de fulgte oppfordringene fra politikerne om å sende sine barnehageassistenter på opplæring, gi de ordentlig utdanning, og det betyr at både lønnskostnaden og ansienniteten og pensjonsutgiftene går opp. Og de har full ansiennitet, bruker ikke vikarer i motsetning til mange kommunale barnehager i samme kommune som har en stor andel vikarer. Vi straffer, eller ikke vi, regjeringen og flertallet velger å straffe private barnehager ved å nekte de å få kompensert det som er de faktiske reelle tariffestede pensjonskostnadene, og det er ikke en grei måte å drive politikk på, president. Og spesielt fra en regjering som ellers uttaler at de er veldig opptatt av å bekjempe ting vi ikke liker i arbeidslivspolitikken, og at de kjemper for ordentlige lønns- og pensjonsvilkår. Så jeg vil utfordre regjeringen og statsråden på, president, om de vil rette opp i den uretten de har vært med på å skape, hvor mange private barnehager over hele landet nå ikke får dekket sine faktiske tariffestede pensjonskostnader som deres ansatte har. Og jeg vil også, ja, det er mye annet jeg skulle sagt, president, men jeg tror jeg stopper her. Takk. Da er neste Stig Atle Abrahamsen, som også er fra FRP. Deretter blir det en avsluttende runde fra interpellant og statsråd. Abrahamsen, vær så god. Takk, gode president. Når det kommer til finansieringen av barnehagen i Norge, så er det blitt en særdeles uheldig debatt som utelukkende nå handler om hvorvidt barnehagen er privat eller offentlig eid, president. Det er ikke hensiktsmessig,
For det er ikke der du skaper et bedre barnehagetilbud ved å se på hvem eier barnehagen. Til daglig president så sitter jeg i kommunestyret i Askøy og møter som vare her. Der jobber vi med vår barnehageplan. Og i stedet for å sitte og se på hvorvidt det står en P for privat eller K for kommunal, så ser vi på hvilke tema har barnehagene. Er det en maritim barnehage? Er det en barnehage som er friluftsbarnehage? Dette har stor betydning, president, for et mangfoldig barnehagetilbud. Og det sørger også for at barna får et best mulig tilbud. Så vil jeg også si, president, at når man omtaler de som starter en barnehage som en profitør, så skaper man også en fiendtlig holdning fra det offentlige til en viktig premissleverandør og tjenesteprodusent. Jeg vil si Bibi, hun driver Haugen barnehage på Askøy. Det er en liten barnehage. Hun startet den i 1997 i kjelleren til det huset, og den har Bibi og mannen bygget videre ut. Og noen ganger har de gått med underskudd, og noen ganger har de gått med overskudd. Men det er da ikke sånn at Bibi er en profitør på vårt system. Hun var en av de som var med og sørget for at vi på Askøy har fått full barnehagedekning. Det er noe som Stortinget bør merke seg. Og jeg håper også at regjeringen merker seg at det er veldig mange ute i det ganske land som driver gode barnehager, helt uavhengig av om det står en P eller en K bak de i de forskjellige planene. Takk, president. Da gir vi ordet til interpellanten Karianne Jønnes fra Høyre. Jønnes, vær så god. President, først så vil jeg få takke for en god debatt. Takk til statsråden og alle som har deltatt med gode innlegg. Jeg setter stor pris på at vi kan ha gode debatter her i Stortinget, der vi får fram meningsforskjeller, men også klarer å belyse viktige ting vi er enige om. Så, president, vil jeg si at nå bør jo alarmklokkene gå hos alle private og ideelle barnehager i hele Norge, når statsråden vil gå bort fra likebehandling. Statsråden har bekreftet i dag at hun vil gå bort fra likebehandling, økonomisk likebehandling av private, ideelle og kommunale barnehager. Og da blir mitt spørsmål, hva mener statsråden når hun vil gå bort fra likebehandling av eier, men ha et likeverdig tilbud? Hvordan går det opp? I et tidligere innlegg i dag viste statsråden til barnehagens betydning for grunnleggende ferdigheter. Alarmklokkene bør jo også gå for alle som er opptatt av kunnskap, kompetanse, kvalitet og innhold i barnehagen. Og hvor viktig barnehagen er for framtidens samfunn. Alarmklokkene bør også gå hos alle vanlige folk, for barnehagen er viktig. Og jeg frykter mange stengte dører i barnehager, for det er tross alt private ideelle barnehager av ulik art, idrettsbarnehager, bondegårdsbarnehager, musikkbarnehager og kulturbarnehager, som bidrar til et mangfold og ikke minst fleksibilitet i barnehagetilbudet rundt omkring i hele landet. Så tror jeg alarmklokken allerede har gått i Lundgårdsløkka barnehage, og der tror jeg ikke pedagogene får noe nytt arbeidsrom med det aller første. Jeg håper det, og jeg skal fortsette å jobbe for det, men jeg tror det ikke. Jeg frykter for fremtiden til vanlige folks barn, rett og slett helt vanlige barn, og deres hverdag, når ideologi og troen på det offentliges fortreffelighet trumfer gode, varierte barnehagetilbud over hele landet. Det er neste statsråd, Tonje Brenda.
Statsråd Brenna. President, jeg må si jeg synes det rart at representanten Jønnes mener at alarmklokkene bør gå, fordi jeg har sagt at barnehager som har behov for flere ressurser bør kunne få det gjennom finansieringssystemet vårt. Jeg må synes det er rart, president, at representanten Jønnes mener at det er grunn til bekymring eller å ikke investere i byggene sine, fordi jeg mener at dersom en barnehage trenger noen flere pedagoger eller noe mer tilskudd for å drive et variert tilbud, at alarmklokkene skulle gå av den grunn. President, jeg mener det tvert imot er grunn til å tenke på den samme alarmklokka når vi har et finansieringssystem som også gjør det dårligere for en del barnehager å drive nettopp barnehage. Fordi oppkjøpene til de store kjedene, som er fullt lovlig, allikevel er det som legger premisser for hva det for eksempel koster å drive barnehage på bekostning av de små. President, vi må ha et system som gjør at en barnehage kan være god uansett, enten den drives av Bibi på Askøy eller er en stor barnehagekjede. Sånn er det ikke i dag. La meg, president, få si noen ord om innlegget til representanten Gulati, som er bekymret for pensjonstilskuddet. Han mener at fordi pensjonstilskuddet har vært for høyt og blitt tatt noe ned, noe som er påpekt av både den forrige regjeringen og denne, så er det sånn at regjeringen har allergi mot private barnehager, og at vi heller burde si at vi er imot at de skal kunne drive videre. President, hver eneste gang vi har denne debatten, og det er ikke sjelden, så sier jeg at regjeringens mål er at private barnehager også skal være her i fremtiden. De representerer et viktig tilbud for våre barn og familier i Norge, og målet er at det skal være bedre å drive privat barnehage med et oppdatert regelverk. President, jeg må si det er på grensa til konspiratorisk å mene at det er det samme som å ha et ønske om å legge det ned. Tvert imot, det er kvaliteten som skal opp, ikke barnehager som skal legges ned. Vi skal hegne om tilbudet, kvaliteten, vi skal sørge for å finansiere kravene vi stiller på en skikkelig måte, og vi skal sørge for at det blir mulig å drive, enten du driver i en stor eller liten kommune, et sted hvor det er dyrt å skaffe bygg, eller rimeligere å skaffe bygg. Vi må ta vare på de barnehagene som er forskjellige, som representerer noe annet, og vi må sørge for, president, at det ikke må være tvil, heller ikke blant de private barnehagene, om at det skal være mulig å drive godt i fremtiden. Jeg mener eksempler fra Færder er godt. Der er en privat barnehage åpen om sommeren, mens de kommunale barnehagene har stengt. Det betyr, president, at det er opp til den private barnehagen å bestemme om denne kommunen har et tilbud i løpet av sommerferien. Det er jo nettopp dette vi vil til livs. Vi vil at hvis det er behov for flere åpne barnehager i løpet av sommeren i Færder, så kan politikerne i Færder kommune bestemme nettopp det. Det er demokratisk, det er bra for ungene, og det viser at vi også mener alvor når vi sier at vi må kunne styre pengene vi bevilger til barnehage bedre. Dermed er debatten i sak 5 omme, og dermed er dagens kart ferdig behandlet. Forlanger noen ord før møtet heves, så synes ikke. Møtet er hevet.